Fy faen, og vi sitter faktisk da i helt nytt studio. Eller det samme studio, bare at vi har rigget det noe jævlig opp nå. Så velkommen hit, Kjartan. Det tusen takk. Veldig glad å være. Eller Per Aoki. Ja, Aoki. Per Aoki. Ja. Det er islandsk. Det er islandsk. Ja, det er islandsk. Ja. Hvorfor heter du Kjartan og Lauritz nå? For det er bare så... Det hadde vært så teit å liksom... Det er jo egentlig en lang historie, men det hadde vært så teit å liksom komme ut som rapper og si Per Aoki. Per Aoki. Det, det var litt morsommere å bare si sånn her, jeg heter Kjartan Lauritzen, så trodde folk at det liksom var en country-artist eller... Så er Aoki kanskje litt tatt som artisten hans? Steve tok jo det først. Ja, det er jo det også, sant? Så hadde folk bare tenkt sånn, hva faen... Ja, det blir litt wack. Ja. Det, altså, jeg hadde egentlig tenkt å ha edru helg. Ja. Denne helgen her, men så har jeg sittet og sett på musikkvideoene dine hele dagen. Har du? Så tar jeg en tjuvstart på neste helg, hvor jeg egentlig skulle drikke. Så tar vi bare den nå, og så skål for den. Skål. Og jeg sa jo det, vi trenger jo ikke å drikke oss drite her. Nei, men jeg er en mann som liker på en måte å ha ja, alle veganer. Vi har i hvert fall muligheter her. Ja, det er det. Vi har i hvert fall muligheter. Det ser jeg, så ja. jeg er klar for alt. Hva pleier du å like å drikke? Jeg er egentlig en... Jeg begynte å drikke sånn Tuborg brune flaske. Så glassflaske, kjøper kassa med deg, sant? Når ja. Du var sånn 15-16. Ja. Men så har jeg på en måte innsett at jeg får jævla vondt i magen av pils. Ja. Så jeg begynte å kjøpe Ringnes Lite, da, for det er glutenfri pils, ja. Og det er bedre. Det har vi også her. Så den er, drikker jeg mest av. Det er min go-to. Men jeg drikker alt jeg kan få tak i. Jeg er en litt sånn... Du er jo da. Ja, jeg drikker hovedsakelig for effekten og ikke for smaken. Da. Ja, for det er en del alkohol, hjemmelagd alkohol i Sogn og Fjordane, der derfra, er det ikke det? Jo. Du har sider ja. og sikkert en del hjemmelent. Det er det, og sider, de fra Balstrand, det er jo en siderproduksjon der som heter Balholm. Ja. Og de mener jo at sideren opprinnelig er fra Sogn og Fjordane og ikke Hardanger. Altså fra Balstrand og ikke fra Hardanger. Ja, de sier det fra Sogn, ja, og ja. Ikke fra Hardanger. Fordi i Hardanger er det jævlig stolt av sider. Ja, det er det, så de er liksom tatt business. Det er samme som at jeg lagde The Office nå, da, så lagde jeg samme podcast, så ikke, men så ble den liksom... 10 ganger større, så tar jeg alle æren, mens Dick har laget kontoret. Det er det Hardanger har gjort med oss fra Balstrand. Faen, ass. De skulle fått det. Opp helvete. Ja. Men var du på rideren din? Fordi artister, og jeg også har jo kanskje begynt å bli et artist da. Har du rider? I den form at jeg kan ha sånn rider når jeg har liveshow. Ja, ja, selvfølgelig. Men i den rideren, da skulle jeg faen meg hatt kanskje hjemmebrent. Det er veldig gøy. Du kan ha litt sånne syke ting i de riderne. Ja, du kan jo. Det er jo liksom der, jeg føler jo på en måte rideren, jeg på en måte ikke, blir ikke tatt like seriøst da, som det en gang ble. Ja. Altså sånn, nå, for eksempel, alle har jo hørt historien om Beyoncé og bla bla, de har blått toalettpapir, eller en sånn helt band. Syke ting. Jeg vet ikke om det var Rolling Stones eller hva faen som hadde, at hvis det, du skulle, de skulle ha M&M's, men hvis det var en brun M&M, så... Liksom, det gikk ikke. De bare er helt sånn skadet, de gjør sport. Ja, men det er en grunn til det da, og det var fordi at reidere var så, altså du har liksom hospitality-reider som er mat, drikke, bla bla, men så har du også liksom teknisk reider, sant? Sikkerhet og lys og lyd og alt mulig. Ja. At de gjorde sånne ting i reideren for å sjekke om de som arrangerte faktisk leste nøye. Sånn at hvis de sa, å her er det brune M&M's, så har de lest nøye nok, så da avlyser vi på grunn av sikkerheten. Og så var de litt diva i tillegg. Ja. Selvfølgelig, de er sikkert nice da. Ja, faen, jeg har blått og lett min. Kjøp, jeg har blått. Det er gøy å vite at en produksjonsassistent har bare løpt rundt på Klaas Olsson der, og bare Eurocash, og bare, hva faen, jeg finner ikke. Å, det er så jævlig. En annen du sitter og tar ut de brune M&M's fra de påsene, fy faen. Ja. Men jeg føler på en måte at det blir ikke tatt like seriøst nå til dags da, fordi at folk vet jo at det skal litt til for å avlyse en konsert på grunn av en rider da. Ja. Men selvfølgelig, det er som oftest så får jeg levert det vi på en måte har skrevet vi vil ha. Men vi er ganske relativt enkle folk da, vi har liksom pils, selser, en flaske vodka, rødvin. Så det er en god... Ja. En billig kava. En billig kava, det står på. Det står billig kava. Og så har vi nøtte, grønnsaker, godteri, chips. Og så har vi tre fargerike armbånd. Sånn at jeg og min bror og han treimann som er med i gruppa får et armbånd hver. Ja, fordi der sitter jo broren din, Teddy. Ja. Som han kalles. Han har jeg sett på TV, vi skal snakke om det etterpå. Men han er med i studio her. Han sitter
pimpa opp. Han har fargerik armband. Han, alle mine ligger på badet. Og så har vi valp på Raiden. Nei. Jo. Men, har du det? Ja. Men det er fordi at det har ingen grunn. Det er bare, det er egentlig bare kødd. Men det er liksom litt gøy å teste folk da. Ja. Og sjekke hvor kreativ det er. Om det faktisk får en valp. Vi har fått en kid kledd ut som en kvalp som liksom bare var der. Så har vi valpbilde, en robotvalp har vi fått, bamsevalp. Det er jævlig koselig hvis du først får en valp. Ja, så fikk vi har fått valp flere ganger nå. Det er jævlig kos da. Men plutselig har kids bak der som du må ha ansvar for. Når du har en liter sprit, en flaske billig kava, jævlig mye sixpacks med den. Det er liksom der, men hun forsvant fort, men det var veldig koselig. Hun var jo veldig, veldig søt og snill. Så. Bro, kan du hjelpe meg med denne? Jeg får faen ikke opp, ja. Helt. Jeg har jo fått meg negler. For de som ser deg. Dette er ikke noe jukse juggelneiler. Dette er fuckings akrylneiler. Og jeg er jo gutt da. Og jeg har ikke liksom, jeg var kanskje vært litt naiv i hvor hardt de sitter fast. Du tenkte at du kan bare dyppe deg i rødsprit og så datte av? Ja, basically. Mm. Noe sånt. For jeg har jo hørt at jenter, jeg har masse jentevenner da, som de jo klager hele. Nei, neilene datte av allerede. Mm. Så jeg trodde at de sitter skikkelig løst. Men det gjør de faen ikke, ass. Det er så jævlig stekst, altså. Du ser liksom ut som sånn Cruella de Vil på crack. Det er ikke så lett. Ja. Men apropos, ja, folk tror jeg er på crack. Ja. Mamma ringte og var så jævlig bekymret. Og var sånn, liksom, går det bra med deg? Liksom, hvordan sjekket mentaliteten min, da. Og så informerte hun også at i dag får du faen ikke av, liksom. Nå er du litt fakt. Hva sammenheng var det du fikk deg? Var det jeg skulle teste, jeg har et snapshow nå, da. Mitt eget snapshow, veldig på Snapchat, da. Så skal jeg teste dårligst rated neglesalongen i Oslo. Bare for å se, liksom, jeg tester dårligst rated forskjellige ting, da. Blant annet neglesalong. Og jeg tenkte jo siden det er dårligst rated også, så må jo de her falle av lett som en plett. Bare prelle av. De sitter så faen. Ja, de sitter så faen. De har fresa i fillebiter i neglene mine. Og så har de limt på sånn spesiell akrylgeie. Og de her er basically, de er en forlengelse. Det er et forlenget handicap av kroppen min. Ja, for du kan jo faen ikke gjøre en drit med fingertuppene. Ikke gjort en drit, nei. Jeg har jo, men apropos drit, jeg har jo måttet... Ja, faen, tørker deg i ræva, ja. Det må jo være helt forferdelig. Det er helt jævlig. Du må jo ha 8 double layer for å kunne helt... Og jeg er jo egentlig sånn der ett-tørks-dude. Men det går ikke med de her, da. For å si sånn, da spidder jeg meg selv. Jeg har prøvd det noen ganger, jeg har vært litt optimistisk. Det er jo helt forbannet drøyt. Ja. Og har du ikke fått noe estimat på hvor lang tid dette har kjent å ta for... Nei, 3-4 uker. Før du faller av, da. Fy faen! Så hvis jeg kunne valgt form, lengde og farge... Og du valgte det lengste? Lengste og mest spisse, og de mest knæsje fargene. De er så lange at jeg klarer ikke å lokke hendene mine engang. Jeg klarer ikke å lokke hendene. Så når jeg går ut på gata, det går ikke om noe hjemme det her. Det synes så jævlig, liksom. Å fy faen, men det er skikkelig knæsje farger, forskjellige. Og ikke bare med at jeg knæsje, men jeg skulle puse dama på ryggen her om dagen. Så skrudde jeg lyset. Og så begynner faen meg neglene å lyse. Så det er jo selvlysende neglelakk i tillegg. Og det føler jeg de burde sagt ifra om. Vi burde teste det etterpå. Ja, vi kan gå og teste det. Ja. Det er bare å flekke og lyse etterpå. Så. Ja, men det må være ordentlig. Det er ikke sånn at de... Det er sånn stjerner i taket. Ja, ja. Det hadde sånn, sikkert du. Ja, ja, selvfølgelig. Ja. Med sånn der shit. Ja, sånn der læretygis. Ja. Ja, sånn det. Det er akkurat sånn. Faen, hvor deilig. Ja, har du noen gang gjort noe liksom... Du bare, faen. Nei, jeg har vært mer sånn her, fucka opp håret mitt. Det liksom, jeg har vært stilen min lenger, og bare gjort jævlig mange fucka ting med sveisen. Ja. Men aldri med ikke negle og sånne ting da. Nei, men jeg har noen artige tatueringer, men ikke noe sånn her. Ja. Ja. Hva er den mest fucka tatueringen der? Ja, det er den der, den har jeg sett. Den øverste der. Fred M. Kutt. Hva er det? Jeg kan fortelle deg, det er en ganske sånn... Kan du vise den til kamera, kanskje? Ja, hvor er kamera? Er det alle tre, eller? Det er det der. Det. Ser kameraet nå? Ja. Fred M. Kutt, og så... Den øverste. Balestrand Badeklubb. Det er kommuneskjoldet til Balestrand, da. Det er nederste. Men er det det nye eller gamle? Det er det gamle. Ja. Det er det originale. Ja. Men den Fred M. Kutt-tatueringen, det var... Jeg hadde ingen tatueringer på den tiden, og det var... Vi var i Lofoten og spilte konsert. Og vi hadde vært på en sånn her
rekke med konserter, altså ikke sånn 5 konserter på rad der, og du drikker jo på alle, sant? Ja. Det er helt umulig å ikke gjøre det. Og så blir du bare verre og verre form, så for å kunne på en måte prestere, så drikker du bare mer. Ja. Så drikker du bare mer, sant? Ja, ja. Og da var liksom, vi var på 5. dagen, og alle var deprimerte, og jeg husker fortsatt han Daniel som var med meg på scenen. Hva? Ja, du, alle ble forbanna og sinte på hverandre, og sliten, Daniel liksom kjeftet på lydmannen, og fordi lydmannen kjeftet på han, og sånn, ja. Bare sånn kjipt. Og så var jeg også helt knekt. Så jeg begynte bare, før konserten, så begynte jeg bare å styrte rødvin, da. Ja. Bare for å tenke, jeg kan ikke være sånn her på konsert, for da får jeg aldri spille konsert igjen, for å bli så jævla ass. Du måtte drikke bort... Måtte drikke. Ja. Så da drakk jeg alvorlige mengder med rødvin. Og eventuelt... Altså, nei, så etter hvert sprit. Okay. Så spilte vi konsert, og jeg var møkings på scenen. Og så kom vi av scenen. Og så er det bare, så er det bare sånn, litt sånn tåke resten av. Fordi den tatueringen ser som en sånn du tar i tåka. Ja. For den er jo jævlig støgg. Den er jo kjempestøgg. Men det er det som gjør den charmerende. Men du ser at det er masse sånne prikker overalt. Ser at den liksom, folk, ja, det har han har bommet. Ja. For det som skjer er jo at dette her er jo en fyr som liksom drev å... Ja, det, han var liksom litt sånn... Jeg vet ikke, jeg vet på en måte ikke hvem han er, for her skjedde, natten var, for det første vi skulle opp klokka 9 om morgenen for å ta fly igjen da, fra Lofoten. Og så endret det, som sagt, det ble tåket, og jeg huksa svært lite da, men i hvert fall klokka var 7 på festivalcampen jeg hadde spilt nettopp konsert på, og lå opp etter noen tømmerstokker som lå på bakken der, og bare, det var i hvert fall en dude med, som drev med sånn stick and poke tatuering. Og det er stick and poke? Ja, ja, ok. Og stick and poke, for deg som ikke vet, det er bare at du tar en nål ned i blekk og trykker inn. Ja, det er liksom, ja, det er sånn old school måte å gjøre på. Sånn Hawaii, ja. Shit. Ja. Og så, vanligvis med stick and poke, så tar du veldig små tatueringer, for det tar jo veldig lang tid, sant? For du må ta nåla inn og ut og inn og ut og inn og ut. Mens jeg sier, jeg skal ha initialene til alle sjommene mine fra Balestrand. Og så ligger jeg der oppe til tømmerstokkene, og så driver han og bare sånn, i helvete, han er jo like ute som meg, han som gjør det, sant? Ja. Og, drikker alvorlige mengder inn og spør. Ja, det var bare helt, sånn, helt for jævlig da. Og så sitter han der, og jeg sitter der i 2 timer inne på festivalcampen som jeg nettopp har spilt konsert på, så folk er jo rundt der og filmer og tar bilder, og jeg hukser jo for ingenting av det. Men så sitter jeg der, og så skriver han, og jeg hukser at liksom, han sitter der og trykker inn, og så bare sånn, faen, hva var det jeg skulle skrive igjen? Han liksom, midtveis hadde glemt hva han skulle skrive. Og så, ja, så var det liksom, det var fremkutt som egentlig skulle stå da, for det var liksom en vennene mine fra Balestrand. Ja, så den der, Det er for Daniel da, for han Daniel, han er bergenser, og han er med i gruppa med meg og broren min da, med på scenen. Og så plutselig så kommer han bare inn, sånn, hva faen er du tatoverer for noe? Så sa jeg sånn, fremkutt, det er liksom Fredrik Reiner, Endre Månsk, sa fru Ulrik Teror. Og så sa han sånn, hva med meg da? Så sa jeg til han, ah fuck it, hiv inn det også. Og så ble det fred. Ja, så ble det en fredemkut. Og så ja, var det 2 timer søvn. La meg i senga. Teddy, broren min, måtte vekke meg. Da har du drita når du står oppe. Ja, og det var blod og blekk i senga. Og jeg spydde så faen på flyplassen i Lofoten. Og for deg som vet er at den flyplassen er, hva heter det, er Henningsvær, Svolv, jeg vet faen. Det er i hvert fall en knøtt liten flyplass. Det er liksom ett rom, og så et toalett. Og det er sånn, og det er helt stille og rolig klokken 9 måneder, så hører du bare, innenfor doen der. Å fy faen, hvor flaut. Den viben der, det er når du liksom ligger og spyr ganske offentlig. Ja, det er det. Jeg har gjort det et par ganger nå i det siste. Og du ligger der liksom, er en voksen mann og bare det. Spyr midt på lyset dagen det. Fordi du har drita, eller fordi du har spist sant. Noe dritt. Det er bare, flaut, ass. Det er helt forferdelig, og jeg var jo fortsatt helt forbannet dritings. Så jeg fløy, og det verste med hele greia var at det var sånn, for å komme dit jeg bor, det er jo faen med 3 mellomlandinger, sant? Vi måtte først derfra til Bode, Bode til Trondheim, Trondheim til Oslo, Oslo, sant? Helt sånn, helt sinnssykt sånn melkerute. Ja. Og du ligger der bare sånn, er så dårlig, og du bare må spy, og det bare, jeg sov inne på Peppes inne på flyplassen i Bode, og bare, det var bare sånn helt forferdelig. Det er faen meg den siste du vil, ass, når du er så fyllesjuk. Nei, det var helt for jævlig, så... Du må lære aldri heller. Nei, det er det. Fy faen, der på flyplasser, der føler jeg har vært mest fyllesjuk. Jeg har et jævlig bra bilde fra Manchester, og jeg skal vise deg den fra fotballtur. Ja, få se det.
Jeg har til og med favoritter, angående å spy. Du har på favoritter, det er sånn, ganske nylig, eller? Sånn langt. Nei, det er et par år siden, men da var det liksom sånn hard kjør i flere dager, fotballkamp og drikke og... Men har du noen gang tenkt på sånn, skal jeg kanskje ta oss og skjerpe meg? Og det er jo på en flyplass. Du ser ut som en banan i kjeften. det er noe solid her. Det er mye spy, ass. Når det bare er sånn, det er glimrende strål, ass. Før så hadde vi jo faktisk bilder av alle som spyr på podden her. Ja. Det var ganske... Er det folk som spyr mens de er her? Ja, det er jo sånn 8 stykker eller noe har gjort det der. Det er jo faktisk imponerende da. Ja, da, men vi har endret litt image nå da. Ja, det blir litt cleanere image. Det var jo ganske clean. Vi kan fortsatt drikke, men ikke til å spyr. Ja, men de kan kanskje bli for clean da. Ja, faen, vis deg det der i bildet. Ja, det er sikkert bra det. Ja, jeg kan vise det til kamera der hvis du ikke vil. Bare sånn at vi får det på kamera. Hvilke er det nå? Kameramann. Han er ute til lunsj. Han har tatt seg lunsj. Kameramannen har tatt seg lunsj. Jeg viser det til det. Ja. Det er meg i Manchester. Dette er på flyplassen i Manchester da. Jeg viser det til det. Ja, men det er sikkert bra. Så men, det er liksom kanskje det verste jeg har gjort med kroppen min. Da sånn, ligger deprimert i, da var jeg faen meg alvorlig langt nede. Så de dagene etterpå, så fy faen hvor sliten jeg var da. Men etter det så har jeg tatt liksom et par tatueringer, men det er bare liksom mer morsomme da. Det er liksom tidligere, men alle er liksom støgger og sånn. Har 1.68.99 tatuering. Ja, det er vel Area Code til Balestrand. Ja, faen, jeg får ikke noe. Ja, men alle er liksom, noen er stick and poke, noen er litt bare kos. Jeg skjønner ikke hvor du finner noe med stick and poke tatuerings. Det er liksom aldri, jeg har sett folk med sånn der vanlig tatueringsshit. Mm. Og jeg bare, nei. Men har du tatuering? Nei. Ingenting? Nei. Jeg synes nesten alle tattiser er stygge. Ja, men altså, det er litt sånn smak og bare. Jeg synes jo på en måte, alle mine tatueringer er jo litt sånn stygge med vilje da. For at jeg synes bare at alle, og hver gang jeg tar en tatuering, så er det alltid liksom en morsom historie bak da. Ja. Jeg har liksom ingen sånn her... Du tar ikke noen random shit, en krone, kongekrone på bryst? Nei, jeg er ikke helt der, men jeg har litt lyst til det nå, for nå er jeg liksom, når jeg først har fått deg en, så er det sånn at du har lyst til å få... 4S her, ja, noen skog. Ja, du blir bitter på siden, altså det er nok, jeg skjønner noe, for folk blir avhengig av det, så bare å sitte der og få til hvordan du føler, ikke, du får en sånn følelse altså. Det er litt sånn... Litt sånn tøffen. Litt sånn å få nål inn i kroppen, det er digg liksom. Å faen, altså, nå kommer jeg til å bade i damer. Ja, det er sånn, men jeg har damer i 12 år også, så det er liksom ikke sånn, jeg kan ikke, det har ingenting med det her heller. Det handler kun om bare, vet du faen, vet ikke, det er en god følelse. Så snart så er det meg med oppe ved halsen. Ja. All black. Og kun denne posen her. Ja. Så det... Er det noe tattis-apparater, eller? Nei, ja. Er det noe tattoveringsapparater? Det var det verste imitasjonen av min dialekt her. Jeg må tattovere Balestrand i tannen. Jeg har fått skarre her. Det er jo sånn dere prater. Nei, det er faen sånn. Jeg har rullet her. Herskuk! Jeg har rullet her. Jævla herskuk, meg ræva! Det er faktisk. Siden ned fra Sogn og Fjordane, så du har dange jævel kan suge herskukken min. Det er helt ærlig, det er den verste imitasjonen jeg har hørt av meg. Altså. Det er det? Ja, helt seriøst. Jeg følte det var en litt spott om det, men er det ikke sånn? For det første, jeg har ruller. Altså, jeg ruller på her. Ruller. Jeg har ikke skarret her. Men det var jævla morsomt da. Det var en bra sånn... Den er veldig god. No, ja, men ta drikk da. Sånn, jeg kan chugge, ja. Fy faen. Jeg kan chugge. Ta den ny. Den her er, skal du ha en ny, eller? Den her er kanskje kaldere. Nei, men den er nice, den her. Ja. Det var litt digg med selser. Ja, det er litt digg. Det er derfor vi har en pall med selser. Jeg har en teori om at selser egentlig burde være ulovlig, fordi at du lurer kroppen din til å tro at du drikker vatten. Så, liksom sånn, hvis du er bakfull, så faen da. Og du drikker en øl, så sier jo kroppen meg sånn, nei, ikke mer, sant? Du får den der. Mm. Men som er selser, så er kroppen sånn, tusen takk for at du gir meg vatten. Men så lurer du han på det er alkohol i det. Derfor tenker jeg at vann burde bli dårlig. For det smaker som selser. Ja. Jeg drikker vann og tror jeg drikker selser. I hvert fall ikke. Og så er det sånn, faen, jeg blir jo aldri full her! Ja, men de kan i Oslo... Smaker selser, og så blir jeg ikke drita. De kan i Oslo ha så ass vatten. De kan måtte gå til Vestlandet. Du må åpne den igjen. Tusen takk. For det er egentlig litt sånn, du burde bare ha de neglene, og selv om du ikke har neglene, så burde du bare gjøre det som en hersketeknikk på gjestene dine, ja. Når du kommer, bare sånn, åpne den for meg. Åpne den, ja.
Og så kan du sitte på kne resten av poden. Knel din sau. Åh, fy faen. Har du sett det er noe som heter faen, Kjetil og Kjartan Show? Det jeg har sett for lite av det. Her, men jeg googlet deg, eller jeg jodlet deg. Jeg søkte deg på Jodel. Meg? Ja. Du har veldig godt likt på Jodel. Jeg? Ja, ja. Ja, ja, det er et sted hvor alle hater alle. Jeg vet, er det derfor jeg har bare slettet appen? Jeg slettet appen seriøst. Den appen kom sikkert for 7 år siden. Ja. 6 år siden. Ja. Jeg hadde den i sånn en måned, da, ja. Før jeg ble kjent om, men det var bare sånn, jeg kan ikke være der, jeg. Bort med den. Ja. Bort med den. Ja, ja. Altså, jeg tør ikke å lese om sånt. Nei. Mens men du er ganske godt likt der. Men det er liksom litt dritt. Men da var jeg sånn, ja, det er flere som heter Kjartan. Ja. Fordi Kjartan er et kult navn, da. Men Kjartan... Salvesen er liksom den kanskje blir mest... Men da var også Kjetil og Kjartan. Ja. Men det er en jævlig god sketch på YouTube som heter Hersketeknikk. Der han lurer en eller annen fyr med liksom, å være en karakter som kun gjør hersketeknikker. jeg synes det er så jævlig bra fordi at han fyren, altså han Kjetil, jeg vet ikke hvem er det, jeg tror det er han Kjetil da, er så lite, vet ikke, lite dominant egentlig, men så spiller han bare en jævlig god karakter som er liksom sånn, bare driver og knipser av folk og vet du, faen. Det er kul kombo. Det er det, det er jævlig, han er, den, vet ikke, det er en av mine favorittsketcher i Norge, tror jeg. De var ganske rå, de gutta. Faen, det var jævlig bra. Jeg har sett noen klipp her og der, de var syke da. Ja, det var, de var så faen i. Jeg vet, det var liksom, det var litt sånn... Sacha Baron Cohen stil over det. At de liksom klær seg ut og lager morsomme karakterer og lurer folk liksom i offentlighet. Ja. Synes... Og noen av de, Sacha Baron, når han har O.J. Simpson der. Og... Du, den er syk! Jeg tenkte, når jeg så det, jeg tenkte at det kan ikke være ekte, men det er jo faen med det. Han er jo gal. Han er helt gal. Men det er litt samme stilen over det, og derfor jeg synes Kjetil og Kjartan var liksom, det, og det var når jeg var kid, og det var liksom, det var faen med det morsommeste jeg visste om. Ja. Så kanskje det er der jeg har fått navnet fra, egentlig. Sånn, baki der. Ja, for du er jo morsom gis, da. Ja, det er... Jeg... Da kan jeg hete... Kjetil Kennetsen. Og så lager vi... Kjetil og Kjartan Show. Ja. Ja, nummer to. Ja, nummer to. Det hadde vært fint, da. Det hadde vært jævlig kult. Men da må vi gå ut, for jeg har jo liksom, har jo hatt en sånn der... Når jeg var kid med vennene mine, da, vi var liksom der, prøvde å være liksom jackass og prøvde å være... Ja. Var det ikke sånn også? Var det sånn... Alle prøvde å liksom være... Lage pranks og... Var liksom nakne og knullet igjen med gummidekk. Og så liksom skulle noen ha ansikt på andre siden. Ja. Eller noen gutter da. Vi har en video av meg i en eller annen plass der jeg blir påkjørt av en bil bakfra for at det liksom skulle være jackass. Ja. Ja, ikke fort da, men liksom nok til at jeg fløy opp på panser og var bare sånn der... Ja, og gjorde masse pranks som ikke var morsomme, sånn der... Jeg fikk så masse kjeft av pappa, for vi drar og la ut videoer at jeg drar og gikk rundt i et banankostyme i Bergen og skreik inne på et kjøpesenter og noe sånt. Ja, sånn som er jævlig lettest når du er liten. Ja, det er det. Som bare sånn... Du trodde du var Kjetil og Kjartan, men du var liksom langt... Du var bare dritende. Ja, det var dritirriterende. Men faren din, er han en sånn der keg jævel? Jo. Han er litt keg. Han er jo litt keg, men han er en jævlig sånn god far, sånn kjærlig. Han er ikke sånn kald, men han er jo keg. Han kler seg i dress og har fin sveis og har jo på en måte et veldig sånn her... Jeg vet ikke, jeg og Teddy synes at han liksom har samme holdning som Eivind Hellstrøm da. Jeg føler han er sånn som humrer. Ja. Nei, han Per. Ja, men han ser nok mer skummel ut enn han er, for han er veldig sånn kjærlig og har liksom, han er bare en litt noen artig fyr. Han er musiker også da, og liksom... Åja, så han er glad i en god blomstring og litt pusting på ryggen. Ja da, det er det. Så det er ikke kun liksom... Det, han er keg, men han er ikke iskall. Det er beste kombinasjon av mennesker, det er de som liker blomstring i pjusking og champagne-sabling. Ja. Ja, men han er litt sånn, han er best of both worlds. Men det er litt sånn, det er litt sånn som oss nå da. Vi er jo på en måte tvungen inn i en bransje som vi på en måte kanskje ikke ønsker oss. Og det skjedde nok sikkert mest sånn med faren vår også der, at... Og faren hans døde jo ganske ung også, så pappa måtte jo hjem og ta over hotellet ganske tidlig, selv om han kanskje hadde andre drømmer da. Men det er jo sånn her, nå når det er det presset jeg og han føler på, at du har hatt en familiebedrift. Fordi det er sikkert ikke alle som vet det da, men i Badestrand, som er et knøttelite vakkert høl. Ja, 1000 mennesker som bor der, underkant. I Sogn og Fjordlandet.
så er det jo et dritsvært kekt herskapshotell. Ja, sånn sveitserstil trehotell. Det ser faen meg classy ut. Ja. Som drives av familien Kviksnes. Kvikne. Kvikne. Ja, ok da. Ja. Det er nesten. Nå sitter Teddy og vrir seg. Ja, vrir seg i sinne. Det er en blanding av Kvikne og Fleksnes da. Det er bra. Kviksnes. Ja, ok. Men Kvikne. Kviknes hotell heter det. Kvikne. For jeg søkte opp det på proff.no. Ja. Det var bare Kvikne. Ja, ja. Og så ved siden av det sykehuset så er det også et annet hotell. Det driver dere. Ja. Et mindre hotell. Teddy, deg og dama. Ja. Det er det også et TV-program om. Ja. Men ja, så det er hotell. Det er derfor jeg mener at faren til Kjartan må være keg. Ja, men han er jo keg. Det er jo Vestlandets Petter Solvallen. Altså, hvis du er interessert i å se, altså, det er et program på NRK før som heter Herskapelig. Hva heter hun programlederen? Nei, ikke Dorte Skappel. Han heter jo... Nei. Det var i hvert fall et program som handler om gamle, vakre trebygg da, på NRK. Ja. Så var det sånn en dame som reiste rundt og liksom, det herskap, liksom. Det var bare sånn vakker. Så det er bare... Jeg føler det liksom... Det er jo på en måte litt de folkene som liker å reise på Kvik... Toppen Beck heter det. Toppen Beck? Åja. Oh, ja. Ja, ja, ja. Og det er liksom... Folk, altså, det er eldre folk gjerne som reiser, sant? Folk som er interessert i arkitektur kanskje, eller kunst, gammel kunst fra nasjonalromantikken og sånne ting. Men, så det er veldig pent hotell, og for å være hotellsjef der, så må du kanskje være litt pen. Jeg kunne ikke kommet inn her sånn og bare sånn, ja, jeg er hotellsjef. Men her er tidig mann og gud. Ja, men det er sånne maleri som er der. Det er jo kun sånn kunst som er der. Sånn, tidig mann og gud og Hans Dahl og alt det der. Men så derfor tror jeg at når pappa er ung, jeg ser litt for meg, jeg vet ikke om det er sant eller ikke, men jeg ser for meg at han måtte prøvde å gjøre litt det samme som jeg gjør, for jeg vet at han har lyst til å drive med musikk, og så dør faren, og så må han hjem for å drive det hotellet, og så da må du bli keg, sant? For han, hva var det, du nevnte det, jeg catchet ikke helt, men han er musiker, egentlig. Ja, han spilte egentlig, han studerte liksom musikk, og spilte i et rockerband, og liksom... Gitar? Ja, og synger. Og synger? Ja. Oi. Så derfor var han sånn... Å, fikk jeg gås inn? Ja, sant? Det er litt di, sant? Og så sitter junior her. Ja. Men jeg driver med rapmusikk, og skamløs rapmusikk. Ja. Men det var liksom der perioder da, når jeg var, liksom, studerte musikkproduksjon da, og liksom ville drive med musikk, så var han liksom der, greit, du skal få lov, men du må liksom begynne å tenke på at du kanskje driver og prøver å være musiker for resten av livet, for det... Det er liksom, han var litt sånn han også, sant? Det betyr litt når du kommer fra ham. Ja, ja, sant? Og så er det sånn her, du kan ikke bare drive på sånn, du må liksom tenke på hva det skal bli. Men så gikk det bra med musikken, altså nå er han liksom, elsker han det. Han synes det er jævlig fett. Hva tenkte du da? Var det sånn, fuck det, eller var det sånn... Ja, på den tiden så var jeg bare fuck alt egentlig. Jeg ville egentlig bare lage musikk og drive med fanskap, men... Nå tenker jeg jo at... Hadde ikke det vært for at musikken gikk bra da, så hadde jeg vært helt... Jeg vet ikke hva det hadde blitt av meg i det hele tatt. Jeg er helt udugelig liksom, sant? På de fleste andre ting. Jeg er flink på en ting, og det er liksom... Det føler jeg at det er liksom... Jeg er en god entertainer, og jeg er relativt kreativ, men ellers så har jeg på en måte ingen egenskaper som på en måte jeg kan tjene penger på. Nei. Nei, jeg kan drikke da. Hva skulle det vært da? Drikke? Jeg lever av å drikke. Det går an. Ja, hvis du noen gang mister stemmen eller blir helt ubrukelig, ja. Så kan du joine meg. Ja, greit. Kjetil og Kjartan show. Ja, da starter vi Kjetil og Kjartan. Så kan vi bare fucke rundt og være sånn fulle på tidspunkt og sted vi ikke burde være fulle. Ja, det høres ut som... Det er godt å ha noe å dette tilbake på, tenker jeg da. Så, men, stupe fremover. Ja, kaste seg i det. Neida, jeg skal ta den der og falle... Neida. Ja. Men, da lever kanskje ikke faren din like mye gjennom deg. Eller? Nei, det er det. Jeg tror han er veldig inneforstått med at jeg kommer nok bare til å jobbe med musikk uansett. Og nå, jeg vet jo at jeg kommer til å... Og jeg har ikke lyst til det heller å jobbe som artist. Liksom, jeg gidder ikke å bli sånn 50 år og lage... Og få skjegg og svart hår og heite Eminem og lage album. Liksom, og da vil jeg heller jobbe i musikkbransjen med noe annet. For det virker jo litt som for meg at du er veldig opptatt av kultur, da. Ja, veldig. Du gjør jo Balestrand. For det første setter jo du Balestrand på kartet. Mm, også, jeg prøver i hvert fall. Ja, men, og på kroppen. Jeg hadde aldri hørt om... Ja, og på kroppen. Jeg hadde faen meg aldri hørt om Balestrand, hvis jeg ikke hadde vært for Kjartan Lauritsen, liksom.
Du har kjørt om skytterkongen, altså. Hvem er skytterkongen? Skytterkongen! Du må finne ut det. Jeg har liksom... Ja, Lars Eser. Det er en statue av han i Balsamra, fordi han liksom vant sånn skytter-NM. Ja, liksom. Ja, skytter-NM. Hvor mange har du hørt om fra skytter-NM? Det er ikke skyskytter-NM, eller etter og sånt. Det er skyte-NM. Det er akkurat som jeg er fra Eidskog, og der har vi en dikter som heter Hans Børli. Ja. Det er ingen jeg har snakket med utenfor Eidskog som vet om han er, men i Eidskog så er det en stat. Ja, ja, det er det. Han er en lokal helt, liksom. Lokal, men det gjelder fett å ha det, da. Men, men du da? Vil du ha hatt en byste av deg selv stående i badestrand? Nei, fy faen. Jeg tenker på sånn her, faen. Hvis det hadde vært noe sånt av meg, så hadde sikkert folk bare liksom... Jeg vet ikke, jeg... Sikkert tatt pikken i munnen min og sånt. Og, ja, du kan jo ha en pistol sånn. Jeg står med mikrofon sånn. Og så er det bare et av folk som tar bilder av kuken i munnen på staten og sånn. Nei, jeg vet ikke. Det er sånn der... Jeg synes jo det er gøy å på en måte få Balsamra ut der, men det er jo på en måte kanskje... Det ble veldig naturlig. Det var ikke noe jeg prøvde på. Men det er jo liksom, det er veldig sånn rap-ting å gjøre også da. Alle rappere har jo i alle dager liksom... representert der jeg er fra, sant? Men det er bare tidlig fordi at jeg er fra Balsamra, og det er ingen som rapper fra Balsamra. Og når jeg gjør det, så blir jeg sånn, han representerer bygda si, så fantastisk. Ja. Men det var på en måte bare mer en sånn... Det var fordi at det var en rap-ting å gjøre i første omgang. Og det var derfor du startet med å rappe... Ja. 68-66, eller hva? 68-99. 68-99. Mm. Det er derfor du begynte å rappe, ja. Mm. Det er jo det alle rappere gjør, sant? Mm. Altså, sant, alle heller, sant, om du er fra Bergen, Oslo, eller om du er fra USA, så heller du nede for liksom byen din. Altså. Jeg er fra bygda, men jeg hadde rappet vestkanten, altså. Du har alltid rappet vestkanten. Jeg hadde rappet vestkanten, altså. Faen. Hvor lenge har du bodd på vestkanten, da? Jeg flyttet dit i august. men du har alltid rappet vestkanten. Nei, men i Oslo så har vi et strøk som heter Bogstadveien. Ja. Og Bogstadveien er der østkanten møter vestkanten. Ja. Og nå har jeg nettopp flyttet vest for Bogstadveien. Ok, så du er liksom akkurat... Eller jeg bor i Bogstadveien, men jeg bor akkurat på vestsiden. Du har liksom akkurat blitt en del av vest... Ja. Nettopp. Mm. Yes. Og det, ja. Men det har alltid vært i vestkanten, gutt. Sorry, ja. Men har du liksom vært flau over hvor du har vært fra? Nei, det er jeg ikke. Nei. Så du har alltid sagt... Jeg kunne rappe Eidskog også. Ja. Det hadde blitt sånn... Hvor er Eidskog? Potetmjøl og traktor, kjøl. Ja, det er liksom der... Hvor ligger det utenfor? Altså, det er 1,5 time fra Oslo. Ja, det er det. Svenske grenser. Å, det er der? Ja. Fanns du var mye på Harryhandel når du var yngre? Er det derfor du er så glad i å drikke for du var mye på Harryhandel når du var kid? Ja. Og hjemmebrent. Ja, hjemmebrent selvfølgelig. Ja. Lagde dere ikke kiwi-vin? Jeg har ikke lagd vin av kiwi. Nei. Men du kan lage faen meg vin av hvilket som helst frukt. Ja, ja. Det er ingen grenser egentlig, nei. For det er sukker i frukt. Det er helt jævlig. Til og med løvetann kan du lage vin av. Kan du det? Ja. Ja, det har jeg ikke gjort, men det smaker sikkert helt jævlig uansett. Ja. Alle der heimlaget vinene er helt jævlig. Ja, de er jo helt dritt. Ja, og du får jo hodepin i faen meg 2 veker etterpå når du drikker det. Ja, du blir liksom fyllesyke, blir det aldri det samme igjen på en måte. Det er liksom noe helt nytt. Det er det. Ja. Eller hvis du er i Lofoten da, og tar tatovering og... Ja. Så er vi 2 timer. Og, ja, tatovering blir ikke det samme igjen. Nei. Det er flyplass. Nei, fy faen. Men apropos Balestrand. Mm. Fordi du har jo noe, eller dere har jo noen jævla fete greier på gang der. Ja. Eller har hatt det en stund da. Jeg synes det i hvert fall. Men Balestrand badeklubb, gjør det til et kulturhøb. Guttestreker hadde vel ganske nylig sin kunstutstilling der. Altså, jeg føler Balestrand har blitt nye kulturelite-klubben. Ja, så når du gøy, sitter her med caps og sånn, du er liksom kultureliten, føler jeg. Jeg føler det. Det nye, ja. Det er jo bohemer som er rundt der og trasker. Ja, det er det jeg vil være. Jeg vil jo bare leve komfortabelt, på en måte. Jeg vil ikke være fin, jeg vil være komfortabel. Ja, det er liksom det eneste jeg drømmer om. Det er det som liksom gjør det til en ny bølge som kommer. Og det er de som tar det. Munch var også litt sånn hipster. Ja. Faen, det er jo hyggelig sammenligning da. Men... Du er litt sånn Munch, jeg mener det. Ja. Tusen takk, jeg setter pris på det. Men jeg vet ikke, jeg føler at Balsamra har liksom potensial og har på en måte alltid vært en veldig sånn kulturelt sted. Sant? Kunstnere kom dit for å male under nasjonalromantikken. Og det vi gjør, føler jeg, på en måte er bare å gjøre det samme som det har blitt gjort der lenge. Bare mer moderne da. Men føles ikke det litt sånn, wow. Det har ikke vært mer kultursted enn siden nasjonalromantikken. Når du tar bilder av alle gutta dine, Kato og Hester 75 år, jeg vet da faen hva alle heter, ja, men ja. Jeg synes, ja,
kule folk da, ja, som er der. Tenker du at det blir litt det samme som de der bildene du ser av de gamle gubba? Nå er det ikke en sånn svart-hvite bilde av sånn spade og sånn. Ja, tenker du at det blir litt sånn historisk på et tidspunkt, ja, det også? At du har nasjonalromantikken, og så hadde du badeklubb-eran. Og så har du liksom noen som kommer etter deg. Jeg tror det spørs jo litt hvordan det går da. Hvis ting går til helvete fra noe av, så blir det nok aldri noe historisk. Men hvis han klarer å gjøre det vi har lyst til å gjøre i Balestrand, og på en måte gjøre det til et enda mer kulturelt sted. Vi vil jo, drømmen med Balestrand er å få det til å bli en plass der folk som har lyst til å drive med kreative ting, om det er så i musikk eller kunst eller foto eller video eller hva faen, ja, kan komme og liksom bo og bruke stedet. Og nå har vi et bygg som vi kaller for grønne huser, som ligger rettet mot hellet, ja, som vi skal pusse opp og gjøre om til et studio der folk kan bo opp til, vet du faen, 12 stykker eller hva det er, og så kan du bruke det og bare, ja, lage musikk eller ditt og datt. Jeg bare hører historisk, ja. Det her blir historisk. Dine barnebarn, når de blir sånn krokete, så kan de si at nei, sitte og tipp, oldefaren din. Der er studio. Der er studio til han, oldefaren. Ja. Nei, men det er liksom der, vi vil jo bare, jeg vet ikke, og det er ikke kun fordi at det er jævlig fett, men det er jo litt sånn der, og når jeg bor der, så vil jeg jo at det skal skje masse der selv også. Ja. Så det er jo litt for min egen del også. Det er ikke kun for kulturen og bygda, selvfølgelig. Det har mye å si, men jeg skal jo bo der. Ja. Det er det måten man lager selv. Det er det. Forskjell med måten man lager selv. Ja, selv, og da, ja, da er det, ja, selv. Ja. Nei, men det er litt, det handler jo mye om det da. Men, så ja, det handler jo bare om å, vi vil ha unge folk til Balestrand. Vi vil ha folk som skal bo der, og brukere, og ja, ja, og det er masse liv der. For du har jo din egen festival der nå. Ja. Og jeg så på noen recaps, ja, som forberedelse til modden der. Mm. Og jeg fikk faen meg FOMO, ass. Ja. FOMO Recap 2022. Ja, du er hjertelig velkommen til neste år. Ja, da går vi, ja. Ja? Ja, helt seriøst. Det kan vi nesten, jeg kan tatuere det på hånda, jeg kommer. Ja. Skal jeg tatuere det? Ja, jo, ok. Ja, men du stikker på her, eller? Ja. Finn noen blekk og en nål. Nei, men det er jævlig gøy, altså. Det er faktisk skikkelig bra. Det ser faktisk ut som en drømmefestival for min del. Det er sånn deilige omgivelser, fjell, fjord, og så du går opp på en topp, og så er det litt rave der, og så er det litt sånn, faen, det er nice, ass. Ja, det er bare kos. Det er bare kos. Ja, det var liksom, også er det så lite bråk, og jeg føler det er liksom, det er ikke kun 18-åringer, sant? Det blir ikke kun sånn rølp og spy og drit og pisse og alt, men det blir jo selvfølgelig litt av det, men det er liksom, det er så god stemning da. Det blir litt sånn, de som gidder å dra dit, er det kanskje litt sånn, de drakk mest av problemene sine dit. Det er litt sånn folk som må finne ut av ting. Det er det. Og det er litt bohemer da. Det er litt sånne folk som er litt sånn som meg. Som bare er eneste der vil å kose seg. Ingen bråk, ingen drama, ingenting. Jeg må si det så jævlig fett ut. Ja, du er hjertelig velkommen. Jeg hadde lyst til å komme i år også. Vi har prøvd å få til det podd egentlig ganske lenge. Fy faen hvor mange ganger vi har prøvd. Ja, så det var litt sånn her og der. Jeg tror vi snakket senest tidligst i januar. Ja. På starten av året. Ja. Og så var det bare sånn stoppet opp. Sommeren, masse skit. Og så var det takket være en sånn oljebedrift som jeg skal spille på i kveld, som gjør at vi kan gjøre det. Det var jo fantastisk. Det er helt magisk. Mm. Takk oljen. Takk for dem. Aker. Jeg elsker olje, ass. Vi må ha oljeboring i Balestrand. Ja, det er det nye. Ja. Da blir det faen ingen stat i hvert fall. Nei. Å, fy faen. Men jeg så, er du kompis med han ordføreren? Ja. Du har kompis med ordføreren. Men han er jo vel ikke ordfører lenger. Nå, det tappte valget, vet ikke jeg. Tappte valget? Ja. Faen, ass. Men han var fet, men han er fra Balestrand. Så han var jo veldig for... det er det som er problemet nå med kommunen vår, og Balestrand kommune, det skjoldet som jeg har her, det finnes jo ikke lenger, for vi har jo blitt i kommunesammenslåinger. Ja, men hele Norge har vært over en stygg bølge som var bare feid over alt av kommuner, og alle... Til kommuner som hadde dritkule kommuneflagger og sånn, det er bare fucked. De har blitt stygge. Så de skal være så simpelt og enkelt, og bare sånn to farger, et symbol. Helt tragisk. Jævla tragisk. Og vi er fra, nå er jeg i, ja takk. Faen, beste pilsen. Jeg mente om du kunne åpne, men da kan du ta den da. Nei, selvfølgelig, jeg mente om du ville ha. Men det som er problemet med kommunesammenslåing, nå er det ikke meningen å snakke om politikk på kontoret, det er vel sikkert ikke det mest populære å snakke om. Jeg tror vi bare kan gjøre hva vi vil, ja. Men det som er jævlig med kommunesammenslåing er at når vi blir slått sammen med Sogndal da, som er en mye større plass, ja. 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 Ja.
Sånn, fuck de, ja. Ja, det er det, sant? Fuck Sogndal kommune. Men vi blir slått sammen med en mye større kommune, så er det helt åpenbart at du blir nedprioritert. Det som var fint med å ha en ordfører som var fra Balsund, var jo at han faktisk prøvde å gjøre gode ting for Balsund. I hvert fall føltes det ut for oss da. Han var veldig, veldig hjelpsom med det vi prøvde å få til da. Ja, men du må være en av de største pådriverne. Det er det. Du finner det da. Det er det. Det må være jævlig kult for kommunen. Ja, altså, synes de fleste det, hvordan blir det egentlig tatt imot? Jeg våkner opp hver dag og er redd for at folk er sinte på meg, for jeg føler at vi driver og rister liksom, i fundamentet. Skjønner du hva jeg mener? Nå har det vært så fredelig og fint at så er jeg redd for at nesten hver dag jeg våkner opp, så i hvert fall etter festivalen, så du skjelver jo litt i buksene for at du har gjort noe som... Men tror du ikke de fleste er sånn, faen, det er jo dritkult at det skjer noe? Jeg har ikke hørt en negativ kommentar på begge årene. Det er vel en negativ kommentar, men det trenger vi ikke å snakke om her. Men det er liksom, det er ingenting bad som har skjedd. Ja, det er du... Nei, det var en som, for jeg kan fortelle deg. Jeg nevner ikke navn eller noe som helst. Sant? Det er en lokal person som mente at vi var blasfemiske, fordi at det var en fyr i publikum som var kledd ut som Jesus, og så tok jeg han opp på scenen, og så sa vi Jesus, og så stage-dive han. Og så ble vi liksom anklaget for blasfemi, da. Ja. Jeg tenker jo, det var jo ikke noe blasfemisk med det, det var jo kun en hyllest i så fall til Jesus. Men i 2023 så er kanskje det med blasfemi er kanskje en av de... Det er jo ikke lenger en lov, det forsvant ut av lovverket, jeg vet ikke om det var 2018 eller hva det var. Ja, jeg sa det. Det er jo derfor sier han for lov å brenne Koranen og sånt, for det er ikke, blasfemi er ikke en ting. Åja. Så har vi nettopp latt de begynne å brenne Koraner? Ja, for sånn 5 år siden, 6 år siden, jeg vet ikke hva det er, men det er i hvert fall, det er vel bare noen par år siden liksom, blasfemi ikke er ulovlig lenger da, i Norge. Og jeg trodde det bare alltid har vært sånn, ja. Nei. Så tenk det da. Er det blasfemi? Jeg har bare ikke skjønt at det var en kobling der. Nei, men det er jo blasfemi, liksom sånn. Det, selvfølgelig, å brenne Koranen er bare jævlig unødvendig, liksom. Ja. Det er sånn, hvorfor i helvete driver du med det? Ja. Men å ta Jesus opp på scenen og liksom rope Jesus og forhandle og stage, sånn. Det er ikke noe stygt meint med det. Nei. Det var bare fordi han så tidig ut. Han kunne vært kledd ut som nissen, og så hadde vi sagt nissen. Det hadde vært akkurat det samme. Det eneste negative ting vi har hørt, og det hadde ingenting med festivalen, ja. Det hadde noe som skjedde på festivalen. Ellers har ikke gjort noe negativt. Alle er super happy, og jeg tror folk synes det er gøy at det er litt liv i bygda. Og jeg synes det er sikkert gøy å være fra en plass som, på en måte, der det skjer litt ting, tenker jeg. Da er det total nailings, da. Jeg håper det, jeg vet ikke, jeg er jo litt redd for at folk skal bli sint, men jeg er den mest konfliktskye fyren i hele verden, så hvis noen er sint på meg, så trekker jeg meg tilbake. Fordi hvordan var det da du spilte inn TV-programmet med NRK nå, en reality-serie, egentlig, i form av at det er jo ekte ting som skjer? Ja, ja. Da var det du og Teddy og dama di, og så en gjeng med kompiser og et av faen dem andre, ja. Det er en haug med folk. Er dere aldri venner nå? Ja, ja. Det. For det tok på, jeg har ikke sett alt da. Jeg har sett første episode, og så har jeg sett litt sånn klipp her og der. Eller jeg har liksom bare skummet gjennom da. Alle er venner. Det var aldri noen sånn skikkelig krangler. Det var liksom bare, jeg kan bli liksom jævlig sur. Og jeg har... fy faen, det var deilig. Men, du rabber høyt i mikken. Er det viktig? Det var det vi startet med. Ok. Det var sånn kontoret ble en greie. Så du må rabbe... ja, ok, så jeg gjør det neste gang. Ja. Men da, jeg har en sånn her, jeg er jævlig konfliktsky, men jeg blir jævlig fort sånn her, og det er sikkert veldig sånn typisk mannegreier, at jeg blir jævlig, hvis jeg først blir sur, så blir jeg jævlig sur, og så liksom bare, jeg krangler ikke, fordi at jeg er konfliktsky, men jeg er jævlig sur, så bare vil jeg bare gå vekk. Ja, du blir bare sur. Du blir bare forbannet, liksom. Bare sur. Ja. Og så sier jeg ingenting, og så er jeg sur lenge, sant? Ja. Og du vil bare at noen skal kjenne deg. Ja, og bare sånn, synd på meg liksom. Ja. Men det eneste som skjedde i serien var vel egentlig det ute i krangling, var vel bare at jeg ble sur. Det var liksom mer krangling i serien enn det. Ellers så samarbeider vi ganske greit. Jeg har ikke fått med meg faktisk at du ble jævla sur. Nei. For jeg har skummet gjennom altså. Som virkelig skummet. Jeg fikk bare at de var jævla fattige. De som jobber dere. Ja, det var... dere betalte jo faen ikke. Det er så jævlig bra. Jeg møtte David Mokel, han showmindikas, ja. På festival i Trondheim nå forrige vekker. Da
Møtte jeg han, og så sier jeg bare sånn, faen, jeg har sett du har begynt å drive med hotell og greier. Og så sier jeg, ja, faen. Så først han spør han, tjener du penger på det da? Det er så bra. Så jeg sa, ja, forhåpentligvis en eller annen gang, men jeg blir nok ikke rik av hotell, men ja. Nei, så det... Nei, ingen har blitt det. Nei. Nå, der sa jeg noe, altså, det er feil, men ja. Da må du i så fall drive flere hotell, da. Ikke Balsam, eller kanskje? Kanskje ikke 30 roms i Balsam, kanskje. Men faen, jeg kommer gjerne og boker noen rom, ja. Ja, du er hjertelig velkommen. Det sa jeg siste gang når du ville ta en tur innom. Du er hjertelig velkommen. Jeg var borte der siden helgen. Var det, ja? Jeg var faktisk på hyttetur. Du kan ta med... Jeg har gjerne lyst til å komme på besøk i Balsam. Ta med deg en dame hvis du har det, og ta med deg en kompis hvis du ikke har dame. Ja. Ja. Og da drar vi på hotellet ditt. Ja, så drar vi på faren min sitt hotell, Siderhuset, drikk litt Dalholm Sider. Og på fjell. Og på fjell. Vi må på fjell. Bad i fjorden, inn i sauna. Fiske. Og så har du vannskuter. Ja. Jeg har aldri kjørt vannskuter. Kurt Ove, kom igjen nå med deg. Du sa jo at du har sett musikkfilmen min. Nei, musikkfilmen min, så driver jeg og slipper masse biler. Ja. Ja, men var det flere? Ja, det var flere. Det var sånn tre eller noe. Du ser ut som du står jævlig nærme også. Ja, jeg står nærme. Du ser i ene klippet, så slipper han en bil, og så kvepper jeg. For at du hører, du ser på sånn her. Ja, for du ser jo ikke at bilen blir slippet. Du, hvor tragisk er ikke denne fysiske reaksjonen når du kvepper når du gjør den? Ja. Ja. Det er sånn bussen din ser ut. Men det skjer i ene klippet. Men han som slipper liksom de bilene, han er jo liksom faren til en av mine beste kompiser som heter Kristoffer. Og han er på en måte vår lotepus da. Han er på en måte, han gjør alt. Fikser alt. Ja, om det er noe, han fikser det uansett. Dere hadde også lagde... lotepus før Hardanger. Ja, ja. Nettopp, sant? Nettopp. Lotepus er bra sånn vi har, egentlig. Det er det, vi har Kristove. Men det er sånn... Når vi har festivaler nå, alle de, for vi samarbeider med festivalen, så samarbeider vi med noen fra Oslo, som heter, en bedrift som heter FKP da. Og de var liksom bare så jævlig imponert av han Kurt Ove da, for han bare, han sier bare ja, uansett, fikser det uansett, det er bare sånn, ingen problem. Og han leier ut vannskuter da, selvfølgelig. Ja, ei, det leier vi av, det leier vi av. Sant? Men det er digg med sånne folk som bare fikser. Og så føler jeg at du har litt folk rundt omkring i, på, liksom, egentlig i alle andre byer enn Oslo. Ja, for her forskjell er lov til å drive på. Nei, de har ikke lov til å drive på hjemme. Pappa er egentlig litt sånn. Ja, ja. Han fikser. Ja, men da er du sånn, ut for Oslo igjen, sant? Ja, men han er ut for Oslo. Ja, i Bergen til og med, så er det sånne folk. Ja, ja. Så ender du folk der som bare, de bare fikser faen med alt. Ja, ja. Skal du uansett hva du vil, så bare, ja, det er det. Det er det. Tenk bare den. Altså, han er liksom bare, det er bare uansett hva, altså sånn, han bare gjør det, fikser det, fikser biffen. Men sånne folk synes jeg er ganske inspirerende. Det er det, og så bryr han seg jævlig om bygdag, og det tenker jeg er det fineste. Det er bare sånn at han er veldig interessert i at ungdom skal komme hjem, og interessert i at folk skal bruke bygda, han liksom lager tilbud, Han er liksom, han er ikke bare sånn flink med å bare fikse og bygge og ditt og datt. Men han er jævlig sånn kreativ og flink til å skape ting og få ting til å skje det. Ja, så han er skamfett. Hvordan er egentlig de lokale i Balestrand? Er de reggere? Å, et par reggere. Du er regger. Nei, jeg fikk lappen i år. Ja, du faen fikk lappen, ja. Men da har du jo beste, du har den beste plasten i reggebilen. Ja, det er jo i setet. I AUX-setet. Det er nettopp det. Fordi da slipper du å kjøre bil, og det er jo det beste med regge, å slippe å kjøre. Det er jo akkurat det. Du er DJ. Ja. Styrer musikken, sant? Men, tung rappmusikk. Det er det du hører på. Er det nye reggemusikken? Ja, nei, men Teddy var, han var sånn skikkelig regger, sånn her. Sånn var han. Hva betyr det? Han var skikkelig regger. Ja, men det er jo sånn musikken var. Den reggemusikken er sånn. Sånn groove coverage, ikke det ene, og... Og Scatman og alt det pisset der. Det er jo sånn... Hører på det. Han var sånn, mens jeg var jo mer sånn der, jeg hadde ikke lappen engang. Til nå, jeg er jo 28 nå, jeg er jo faen meg... Vi er like gamle. Er vi det? Ja. 25? Du er født en måned til februar. Er du februar? Ja. 12? Nei, 24 da. Ok,
Så litt mer enn en måte. Ja, litt mer enn en måte. Men fra skala fra... han er helt perfekt. Thomas Gjertsen? Ja, fra skala fra Thomas Gjertsen til Staysman. Ja. Hvor regger er du liksom? Thomas Gjertsen til Staysman. Nei faen, jeg er ikke Staysman i hvert fall. Han tror jeg regger hardt, altså. Ja. Men jeg er ikke Thomas Gjertsen heller. Nå er det siste, etter jeg har fått lappen nå, nå har jeg faktisk fått lappen. Det er jo noe fant... Du vet, jeg får en sånn åndøv med når jeg kjører, liksom, kjører med folk. Ja, er de redde? Jeg vet ikke hvorfor. Ja, når jeg er alene. Altså, når jeg er alene i bilen og hører på drithøy musikk, kanskje, sant? Ja. Om jeg kjører faen meg fra Oslo. Han kommer svart av. Det handler ingenting om at jeg vil vise at, hvem jeg er. Men jeg vil liksom bare... Jeg vet ikke om det er for å irritere, men det, jeg har den der 18 år gamle ånden i meg der det er sånn, jeg må vise at jeg hører på drithøy musikk. Ja. Så jeg, sånn som bare i dag, når jeg kjører gjennom Sogndal, det var ikke et menneske på fortøy engang, men jeg bare tok ned vinduet og bare sånn. Du må vise at du er i bygd da. Jeg vet da faen hva det er for noe, men det handler ingenting om, for jeg vil ikke vise at det er meg. Det er ikke det det handler om. Jeg vil bare, jeg vet ikke hva det er. Ja. Om det er en psykolog som hører på som kan du forklare meg fenomenet. Du elsker oppmerksomhet, er det det? Ja, det er jo sikkert det, men jeg... Se på deg selv da, sitter på kontoret. Ja, jeg vet det. Og drikker. Jeg vet det. Jeg vet. Du elsker oppmerksomhet. Men det er liksom der... jeg liker... Ja, kanskje det er det, jeg vet ikke. Men det er sånn der... Jeg liker kontrollert oppmerksomhet da. Altså, der, jeg liker ikke å få masse oppmerksomhet hvis jeg ikke har lyst på det. Hvis jeg er på byen. Hvis jeg og du og Teddy var på byen og skulle ut og ta seg en pilslag, ville kanskje bare preike, sant? Sånn sånn der. Og så skjer det bare sånn konstant strøm av folk som er sånn der, ja man, Havana er den feteste låten jeg har hørt i her med Trimo. Og så... Ja, man. Fan, musikkvideoen er dritfett, den karaoke-stilen. Skjønner du hva jeg mener? Og så er det sånn, tusen takk. Og så sier du tusen takk, og så, men han nyter det, gjerne bra låten også. Og så fortsetter hver samtalen. Ja, altså, det synes jeg, men der skjønner jeg så jævlig godt. Jeg synes det er jævlig hyggelig. Jeg skjønner veldig godt. Ja. Og det antok jeg at du skjønte. Men det er sånn der, jeg synes det er kjempehyggelig å møte folk, og jeg synes det er kjempehyggelig å preike med folk. Men i noen sammenhenger, og spesielt når jeg skal på byen med kompiser, synes jeg det er jævlig ubehagelig. For at de kompisene dine sitter der borte, og så står de sånn. Ja. Du får ikke vært med dem. Nei, du får ikke vært med dem. De er ikke på byen med deg, og du er ikke med dem. Det er det, så jeg er på byen med Johnny 18 fra Bergen, og Lise 13, som har snekket seg inn med fake ID, liksom. Ja. Jævlig, ja. Jævla fett den her, fredag. Ja. Så det er litt sånn her. Men samtidig er det hyggelig, men det er sånn. Det er umulig å ha en sånn flow, bare sånn. Det. Gjøre hva du vil. Er du flink til å be folk dra til helvete, liksom på en hyggelig nei, måte? Nei, jeg gjør aldri det. Nei. Står du og bare preiker, du får ikke vært med kompisene dine for at du står bare og tyter med folk? Nei, jeg bare gjør sånn. Ja, så går det. Du bare svarer ikke. Ja, men de bare kan få selfie, jeg bare... Ja, men det, jeg også gjør det, og så er jeg bare sånn, ja, selvfølgelig, og så tar jeg et bilde, men så er det sånn, ja. Og det går helt fint. Jeg synes det er kjempehyggelig å snakke med folk. For nå, i hvert fall, det var også jævlig irriterende egentlig. For etter serien, i serien, så snakker jeg om alle disse tingene her da. At jeg synes på en måte at det kan være jævlig slitsomt å møte folk. Fordi, og nevne akkurat det her med at akkurat dette eksempelet også, at liksom sånn, hvis jeg er på byen, så vil jeg være med vennene mine og bla bla. Og så er det folk sånn, nå har det blitt enda verre. Fordi at nå er folk sånn, jeg vet du ikke liker det, men... Og så gjør jeg akkurat det samme, men nå legger jeg bare på. Jeg vet du ikke liker det. Fordi at jeg har sagt det i den serien. Og så er det sånn, nei, det går helt fint, liksom. Du har vært veldig lenge i det gamet, da. Ja. Du sto vel gjennom i 2015-2016, etter noe sånt der med fredag og Havana. Ja. Da tok det av, da var jeg også sånn. Da hadde jeg gått bort, og bare... Jeg husker jeg så på Slottsfjell, og det var... Hva, så jævlig fett! Oppå fjellet, eller? Oppå fjellet. Med tårnet? Ja. Det var en ikonisk konsert i min karriere. Ja, men jeg var der. Fy faen, så fett. I publikum. Det var så jævlig fett. Det var jævlig kult. Det var da Slottsfjell faktisk var fett. Mm. Oppe på fjellet der, det var noen greier rundt det. Ikke bare sånn, der nå, så synes jeg ikke det er noe kult. Men altså, jeg har en evig respekt for Slottsfjell, for i første gangen jeg fikk en skikkelig... Sorry, der gjorde det, bare for familien. Men bare fordi at... Når jeg begynte min karriere, sant? Det var jo hovedsakelig i Bergen, sant? Jeg bodde jo i Bergen. Ja. det var sånn på trass. Ja, det var weak, altså. Men, så var det sånn... jeg hadde vel en konsert på Parkteatret. Jeg vet ikke om det var før eller etter deg. Det var før. Men det var den første gang jeg spilte i Oslo, da. Første gang på Østland, liksom.
Och så skulle vi spela, så fick jag genom Petre Urört en sån konsert genom dig då, det var Urört scena som det hette. Var det Urört scena? Nej nej nej, det var året för. Ja. Och så fick jag egentligen inte spela på Urört scena. Jag vant liksom inte konkurrensen. Men så var det ett band som helt frafall, så fick jag liksom sån second chance. Du fick sån, du vet när du dör i dataspel, men så har du aldrig plockat om en sån här att du får lov att leva en gång till. Det var det jag fick. Som att dubbelhoppa på mat. Det var det jag fick. Och så spelade den konserten och så var och då när vi stod liksom bak scenen och vi hade aldrig spelat på en festival i på Östlandet, så vi tänkte sån, det är ju ingen som kommer här. Mm. Så vi stod liksom där och så kom det, jag husker att Teddy har aldrig sett han så rädd i hans liv då, men han bara ser går bak och så ser han att det står sån, jag vet inte om det var kanske sån 1500 folk då. Ja. Men det var ju helt sinnsjukt för massa för oss då. Och så spelade vi, och det var liksom den fetaste konserten vi hade, och vi liksom livestreamade allt på Instagram, det var bara helt crazy. Och så det var bara att episoden vi. Där kom man. Men ja, men så, och så kom året efterpå då, efter jag spelat på Eurosen, så tydligvis så var liksom någon som syntes att det var gøy då. Att vi fick lov att spela på Slottsfjell året efterpå, men liksom en betalt konsert den gången, det var en skicklig konsert. Och då fick vi på det tidspunktet var det sån där, åh, sjukt att jag kan spela på spot på Slottsfjell. Ja, det var ju helt sinnsjukt. Det var dritfett. Slottsfjell var liksom, det var det första som på något sätt var liksom nede med mig då, väl sån godt upp mig och liksom gav mig en chans då. För där var det helt säkert jävligt sjukt. Jag husker bara när jag såg på Slottsfjell, så var jag sån, åh fan, så följde jag Kjartan Lauritzen där. At jeg, det er vanskelig å si annerledes når noen er på den siden, men vi, når det er på min side, og bare sånn, jeg er jo bare en nervøs liten gutt fra Valstrand, sant? Men det er jævlig kult, altså. Ja, ja. Liksom, nå sitter vi her, altså, for deg. Du var på det, den siden, jeg var på den siden. Jeg var sånn, ja. Du fløy rundt der, jeg husker det. Det, det var helt sjukt. Jeg har et bilde du, i hodet fortsatt. Det mest ikoniske bildet som er tatt av meg, er jo tatt på den konserten. Det, kan du se om du finner frem det bildet? Altså, i hvert fall før den konserten, så vi fikk vite at de ikke skal spille der oppe, vet du, hva heter Tårn et eller annet, det heter noe. Ja, det, er, det var oppe der, jeg husker å se den, det var noen svære bukser med Shotsfield som stod der, og så går det litt bort, det. Og så Tårnet, og så der. Men det er så mange publikum som kan komme dit, altså det er jo plass til sikkert 15 000 folk der. Ja. Altså sånn, det er så stor, det er en av de største scenene på Slottsfjell. Och när vi fick vite det så var det sån här, och det var ganska tidigt på dagen, vi var sån, nej, nu känner sån så stor scen, och det värsta som finns är stor scen. Lite folk liksom. Det är det värsta du kan ha, sant? Det är också lite sån hällning. Ja. Så du ser fullt det, det blir de ser dig och du ser det. Det är. Och det var bara så sjukt när vi kom dit då, och bara sån när vi går på scenen och det är fan mig massa folk liksom. Ja. Det var sån. Alltså jag fick fan mig frysningar i ballarna. Ja, jag får nästan frysningar i ballarna, ja. Det bildet här. Så kompisen min Reiner tog det bildet där på den. Det på den konsert. Fy fan. Fy fan. Det här är sjukt. Hey. Var är han jävla på? Han har tagit ferie. Är du uppe? Ja, men vi gidder ikke å redigere. Gjør vi det? Ja, okay. Vi kanske vi redigerer din. Men det här är akkurat som jag husker det. Ja. Det är akkurat som jag husker det. Och jag fick så jävlig käft av vakterna för att jag klättrade på den måten då. Men så bara allt så skyn, röken, tårne, min position, min publikum. Det er bare et perfekt bilde i mine øyne. Det er jævlig digg, og også når du stod i publikum der, så var det liksom, du var scenen, men du så liksom utover. Ja. For da står du oppe på et fjell, du titter utover. Ja, ja. Det var helt insane. Og da ser du vannet i bakgrunnen, og det var helt magisk. Så det var jo en av mine, fortsatt den dag i dag, mener jeg at det er kanskje en av mine favorittkonserter jeg har gjort. Bare fordi at, ja, det er første gang jeg spør, det her var sånn, det meste, hvis du ser på publikum, det er jo her jo faen med sikkert nesten 10.000 folk, sant? Ja, men det var stappet der som faen. Og det var sånn der, før det meste vi hadde spilt på var kanskje sånn 2.000. Ja. Det er made it moment. Ja, det var helt vilt. Det var skikkelig, og skikkelig godt. Og Slottsfjell, som er en av de største festivalene, og det var jo et tidspunkt hvor Slottsfjell var den største. Ja, ja. Det var større enn Stavern. Det var dritfett. Det var største som faen det der. Rett etter at HV kanskje hadde. Ja, det er det. Jeg fikk jo aldri vært på HV. Var du noen gang der? Nei, jeg var aldri der. Faen, det var liksom altså. Etter at HV, som var en legendarisk festival før, liksom hadde gått konkurs for mange ganger, og så var det Slottsfjell tok over. Det var liksom big, ass. Og det var opp på fjellet i Tønsberg. Jævlig kult. Så det skjønner jeg bare liksom. Jeg skjønner at det var et øyeblikk for deg. Og, ja, det var faktisk helt insane. Ja, for Slottsfjell var det. Nå spilte jeg på Slottsfjell i år, og det var jo kult, men det har, jeg føler jeg på en måte kanskje de har den samme charmen da. Jeg skal være ærlig. Men jeg skjønner jo hvorfor jeg gjør det. Altså, hvis du er en festival, og det gikk jo konkurs. Det er jo veldig forståelig, og da må du gjøre noe annerledes, sant?
Det er et eller annet som ikke fungerer. Jeg tror Slottsfjellet ikke kan være oppe på fjellet lenger på grunn av at det er et kulturminne. Det er det også. Det var jo fan, så det ødelegger jo et kulturminne, og jeg er veldig for kultur da, men samtidig så er jo Slottsfjellet kultur i seg selv. Ja, det er jo det. Men likevel, det var jo mye sånn der, på grunn av, det er jo ikke sånn noe hester, de kompisene mine som du nevnte, da hester V75, skulle spille der også. Og ja, nå er den halvferdig, men vi kan jo bare gønne på. Det kan du sjekke da. Men da hadde de med seg sånn der glitter, sånn, boom, som de skulle ha bare på en sang. Og så, bare helt tilfeldig, så spurte bare, han ene som heter Ingebrig, tror jeg det var, spurte bare før det gikk på scenen om det var lov å... smelle den på scenen. Og de bare, nei. Det hater de. Det må ikke du gjøre, liksom. Det skjer det. Og det var bare flaks at han spurte dem, for det var jo sånn, det er det verste du kan gjøre oppe, for at da legger det seg sånn plastikk i hele kulturminnet. Det tror jeg er så jævlig på. Konfetti også er bare, det er en litt sånn større versjon av glitter, kan man kanskje si. Og det, jeg først så hostet jeg bodde nede i Skippergata i Oslo, som er liksom brykt av sted, da. Men jeg bodde der lenge, og jeg hostet jævlig svære fester. Hvor stor det er, du må definere, for det er definert. Jeg tror det er hjemmefest, så er det jævlig svært, sånn 80-100 folk. Åje helvete, gjorde du det? Ja, det gjorde jeg også. Ja, det er kanskje ikke så bra det da, men under korona og alt. Det var bare sånn, jeg har åpnet utsett hjemme. Men det var da det skjedde da? Jeg følte da var hjemmefest en ting. Det var da, det var hjemmetiden, hjemmefesten. Det var da det var ulovlige raves som skjedde liksom i heimen til folk. Det var dritkult. Ja. Det var så fett, jeg har aldri festet så bra som jeg gjorde under korona. Virkelig liksom. Jeg synes det var kjipt når utestedene åpnet ordentlig, for da bare mistet vi alt. Altså i Santenshaugen i Oslo, som er en stor park her da, så var det jo ukentlig sånn der, hver helg så var det sånn festival-vibes, så var det nye Slottsfjell basically, det var sånn flere tusen folk som var og festet i parken samtidig. Alle hadde masse sammenbokser rundt omkring. Ja, stemmer det, samme skjedde i Bergen, det var jo masse sånn politisaker i Bergen, fordi det var så jævlig mange ungdommer som samlet seg i parkene og sånt. Ja, det var så mye folk at politiet kunne ikke bry seg. Ja, ja. De hadde ikke mulighet, de hadde ikke ressurser til å drive og styre med det. Det var sykt altså, det var ganske sånn... Jeg skal åpne den for deg. Jeg kan åpne den for meg. Jeg, på en måte så var det korona, ja, altså, men jeg føler når vi ser tilbake på korona, så overreagerte vi litt. Ja, jeg var litt sånn, jeg gikk andre veggen da, jeg begynte å game jævlig masse under korona. Ja. Men det var jævlig koset, men vi drakk jo på mens vi gamer da. Gamer du nok i realitet? Jeg gamer RuneScape i 10 år. Ok, så du har litt, du skjønner litt i hvert fall hva det går i. Jeg var gamer i League of Legends også gamer. Ja, jeg var veldig god i RuneScape, jeg var i Norgesoppen. Var det, ja? Ikke at det... Jo, det skal de til, egentlig. Jo, selvfølgelig. Jeg var en av lederne i en sånn der svær clown, og... Ok, det er sexy. Jeg spilte aldri RuneScape. Jeg var World of Warcraft, CS og League of Legends. Det er liksom det eneste jeg spilte. Men jeg var jo... Vi hadde det jævlig gøy med bare sånn at vi var i sånne store Discord-calls. Mange venner, sant? Og så... Bare spilte vi forskjellige ting. Vi spilte CS som 5 mot 5, og ja, League of Legends 5 mot 5, og piss. Og du er jo åpenbart gamer. Er det en ekte, den der Charmander? Ja, nei, det er ikke Charmander, det er Bulbasaur. Det er gull, men det er ikke diamanter, men det er Swarovski-kristaller. Swarovski-kristaller, det er sånn... Ja, det er bare sånn pent, jeg vet hva faen. Jeg har snakket med flere folk som har det. Ja, det er sånn Swarovski, men det er liksom... Det er den første liksom, gaven jeg kjøpte til meg selv, for jeg er jo en Gneta-pung, som jeg liker ikke å bruke penger. Det er derfor jeg klær meg som jeg klær meg, for jeg bruker det. Jeg synes det er jævla fint. Da er det... Så det er liksom, det er gull, men... Du har på t-skjortet det egentlig. Det er vel bare en sånn anime-karakter. Ja. Så du er glad i anime? Nei, jeg er ikke det. Jeg har vurdert å kjøpe sånn anime-pute til deg. Jeg sitter sånn... I gave. Jeg snakket med lillebroren min som er jævla fan av deg, og bare, du må kjøpe sånn anime-greier. Noe med svære pupper. Fordi han er sånn oldschool anime. Ja, det liker jeg. Men det eneste animeen jeg har sett på, hvis du kan definere det som anime, er Pokémon og Digimon, liksom. Når jeg var kid. Men Pokémon ser jeg på nå igjen, opp igjen, for jeg bare er litt nysgjerrig på hvorfor. Se her da. Det her er faktisk random. Nå må ikke du tro noe galt om meg, ok? Men jeg har på meg liksom Charmander, Sokka og... Ja, ok. Skjønner du? Hvor mange maksa kontor har du i Pokémon Go, da? Ja, og det er det. Jeg spiller ikke Pokémon Go. Jeg spilte kun Pokémon Blå, jeg så det på TV. Det liksom, men det var liksom seriøst, hele barndommen min var å spille Pokémon på Gameboy. Altså sånn, fy faen hvor mye tid jeg brukte på det. Så derfor, grunnen til at jeg liker det så jævlig godt fortsatt, det er for at selvfølgelig, jeg synes det ser kul ut, men... De ser kul ut. Det er bare et ekstremt sånn nostalgisk... Det er det mest nostalgiske i hele mitt liv da, er Pokémon. Så derfor jeg er så glad i det. Du burde ha collab... Med han som var den stemmen. Til det der Pokémon. Ja. Hva heter han? Altså han som synger? Ja. Eller karakteren? Han som synger? Nei, jeg vet ikke faen hvem som synger.
Ja, men noen av de der. Ja, noen skal gjøre det. Altså, jeg kan samarbeide med han. Det hadde jeg gjort med glede. Men fikk du med deg at nå i Pokémon, for det driver jo fortsatt og går, ja, at nå... Serien liksom, ja. Spillserien. Altså, ja, liksom, tegne filmen. Den går jo enda. Generasjon 30 da. Ja, nok sant. Men nå ble jo nettopp Ash Ketchum den beste treneren i verden. Hva? Og så... Hvorfor fikk jeg gåser i dag? Det er sånn tredje gang å gåser. Ja, det er sånn, det er enda sykere også. Altså, han som synger originalsangen, han lagde en sang der, altså han synger Pokémon-sangen, bare at liksom sånn, he catched them all, bla bla, og sånn, han gjorde det, liksom. All teksten er bare sånn, han gjorde det. Hæ? Ash Ketchum gjorde det. Men det som er trist for han er at Ash Ketchum er ikke mer lenger med i Pokémon. Nå kommer det en ny sånn, hovedkarakter da. Ja, for han ble beste. Han ble best. Og da er det ny. Mm. Hvor sykt det er ikke det. Jeg har ikke sett, altså, derfor, det var derfor jeg fikk frysninger når jeg hørte det også, så derfor tenkte jeg, nå må jeg bare se alt. Jeg skal bare se alt. Sånn, og det er bare 7 minutter episoder, så når jeg etter middag ser på det, ja. På fly nå så har jeg 3 episoder. Nå har liksom, jeg nettopp begynt, og så jeg var liksom, nå var det Haunter mot Kadabra-episoden. Nå snakker jeg som at du vet jævlig godt. Ja, ja, ja. Episode, det, jeg er god på jatting. Ja, det er det. Ja, det er det. Nei, det er, altså sånn, hvis du har spilt Pokémon-spill, så kjenner du, det er liksom gøy da. Du kjenner deg igjen hele veien, og men det er litt sånn du hukser det fra når du var kid. Litt sånn som meg og Harry Potter. Du, ja. Jeg er der også. Ja, det er bra. Men du har jo, apropos gaming da, du har jo et eget gaminglag, 777. Det står tatovert på armen min. Selvfølgelig. Ja. Jeg leste at dere var topp 100, gaminglaget ditt er topp 100 i Europa en gang iblant. Du, vi var topp 46 i verden. Vi var topp 46, ja. I verden i en kort periode. Ja, ok. Ja, fordi det er jo imponerende da. Ja, ja. Men når du skriver at du er topp 100... I Europa, da er du under topp 50. Det er sånn, ok, du er under topp 50, og i topp 100, og hvor imponerende er det? Vi er topp 76 i Europa. Hvis du tenker fotballag, ja. Topp 100 fotballag i verden, da er du ganske bra fotballag, altså. Vålerenga, bedre enn det. Bedre enn Vålerenga. Vålerenga er faen ikke topp 100, altså. Bodø Glimt, enda bedre enn de. Nei, ingen norske lag er topp 100, kanskje Bodø Glimt. Hæ? Tror du det? Men i Europa? I Europa, kanskje. Ja. Tenkte du også Spania? Alle lagene i Spania er bedre enn alle lagene i Norge. Det vet vi. Sikkert i andre divisjoner også. Tyskland, Polen, Danmark er sikkert bedre enn Norge. Alle land i Europa er bedre enn Norge. Men Norge suger i fotball. Ja. Men er ikke Norge ganske god? Jo, eller ja. Skjønte du argumentet? Men, greit da. Ja, sant? Så ok, for jeg lo litt når jeg så at det var topp 100. For det er sånn som når du liksom er... Når du er sånn, jeg jobber i et selskap. Vi er topp 4 forvaltere i Norge. Det er sånn, du er jo ikke... Da er du åpenbart ikke topp 3, for hadde du sagt det. Det er bedre å si. Det er bedre å si at vi er Norges mester 3 ganger i CS da. Vi har drevet på... Er det da? Ja, og vi har drevet på... Hvor lenge har vi drevet på? 3 år, og vi er Norges mester 3 år. Ok, så dere er gode. Ja, vi er bra. Vi er bra. Jeg føler jo på en måte at... Det er i hvert fall noen som mener, og det kan være noen uenige, men fra gammelt av da, for de som, til alle kids og alle som hører på, og de som ikke vet, Counter-Strike, det begynte jo på, jeg vet ikke om det var sent 90-tallet, tidlig 2000 da, tror du 2001 eller noe sånt? Sant? Ja. Det var en mod av et spill som heter Half-Life. Ja. Og så begynte de med Counter-Strike. Og på den tiden når Counter-Strike var 1,6, har du spilt 1.6? Spilte du noen gang Counter-Strike? Nei. Okay, men det var i hvert fall CS 1.6, liksom det originale, skikkelige første CS da. Ja. Og da var Norge faktisk i verdens topp 5. Da var Norge en av de beste. Ja. Og så når vi ble topp 46 i verden, nå så begynte jo han ene som vi har med oss, som heter Tommy, og liksom sier sånn, dette er det største i norsk e-sport noen gang, at vi gjorde det runner da. Og da var jo noen uenige, men likevel at det skjedde er helt sinnssykt. Altså sånn, det var helt enormt. Nummer 46 i verden, det er ganske, ganske sprøtt. Vi spilte mot det beste laget fra Brasil, liksom. Ja, jeg har hørt det. Ja. Det er flere steder der liksom catch up. Og det sitter noen syke jævler rundt og er liksom i verdens beste i RuneScape, da. Som jeg var. Så var det en norsk fyr som var verdens første til å nå MaxScape, da. Altså, det er veldig sykt å få til. Og så har jeg hørt om noen folk som er blant verdens beste i Fortnite. Ja, Dota.
Dota, det er bare sånn... CS har vi en som er... Rain er en av de beste spillere gjennom tiden i CS. Bare sånn jævlig syke. Ja. Så greit da. Men vi har så jævla bra NAV-ordning, vet du, i Norge. Så du kan sitte og nave, og så blir jævlig god gaming. Men problemet med norsk e-sport sånn, er at vi har kjempemange gode individuelle spillere i forskjellige spill. I Norge så har du kanskje de tre mest... Altså, de tre beste nå da, som... Nice. Spiller på de tre største lagene. Altså, det er tre spillere da, som spiller på internasjonalt store lag, topp 20 lag i verden da. Og det er Rain, som er liksom den beste norske CS-spilleren gjennom tidene, uten tvil. Som liksom spiller i FaZe Clan nå. Nei. Jo, han har spilt i FaZe. FaZe Clan. Han er liksom Mr. FaZe, og han var liksom den som startet FaZe Clan CS-lag. Altså, de bygde laget rundt han, for han var så stor stjerne. Han har blitt ranket som den beste spilleren i verden flere år. For ikke, sikkert alle her har hørt om gaming, ja, og... eller FaZe. Men FaZe er jo sånn... Det er dritsvært. Ja, mange av de som spiller i FaZe på Call of Duty og alt. Sånn, de er jo kjendiser i det. USA og sånn. Det er det. Det er samarbeidet med Snoop. Det blir sett på som den største gaming-merkevaren i verden. Da, de er rike også. Det er det. Det er drit. Men de driver jo... Altså, det er mange ting jeg kan si om e-sportverden nå. Altså, en FaZe Clan blir fucket opp av investorer eller sånne eier og piss. Masse sånn piss. Men så har du Rain, og så har du JKM, som nå spiller en norsk lag som heter Apex, men som... måtte ha spilt med deg beste. Ja. Og så har du Kjartan. Ja, King Karma. King Karma. Ja. Ja, så har du en sette Halserk da, som også spiller. Men hadde et norskt lag, det målet vårt er å få et norskt lag, med full norskt lag, til å liksom, liksom hevde seg da. De spiller på forskjellige lag. Nettopp. Men hvis du skal samle deg der, da må du ha... Hvis det er en eller annen noe som hører på som er stinn i gryn og har lyst til å lage et norsk lag, så må du gi meg en melding. For det er det du trenger. Du trenger en eller annen mad investor som er gal, som måtte tørre å satse på det. Hvor mye penger koster å slå sammen de tre største norske gamerne i ett lag? Det er bare Rain for sikkert 500 000 i måneden, norske. Ja, greit. Og så skal sikkert JKM ha, nå tipper jeg bare ut i lufta, sikkert nesten det samme, og Halserk sikkert nesten det samme også. Så det er sikkert, da, og det er bare med tre, og da må du ha to spillere til, pluss trener. Sant? Treneren skal ha? Sikkert noenlunde det samme også. Hvor mange er det på? Nei! Jo, det er fem spillere pluss trener. Må du faen, skal treneren ha like mye som... Ja, hva faen er det for noe piss? Treneren er jo ikke ute i feltningen. Han er viktig. Men det gir mening kanskje, for hvordan skal du trene opp folk? Men det er det han altså, CS er jo så jævlig taktisk. Altså, en trener er den som, på en måte, kanskje, han har folk som analyserer motstanderen, og så sier de sin analyse, så sier han, ok, når de gjør det, så gjør vi det, og når de gjør det, så gjør vi det. Så liksom han... Så det er ganske sjukt. Han lager planer. Så det er seks folk på et lag, hvis du egentlig er det i treneren. Ja. Så 3 mil i måneden. Ja. Ja. Kjenner kanskje... ja. Men hadde du klart å få det til, så hadde du skapt historie. For da, altså, vi har i hvert fall en teori om vi i 777 da, for at alle andre store norske klubber prøver på en norsk line-up, og så går ikke det bra. Sånn som nå, når det ikke går så bra med oss, når vi er topp 100 i Europa, eller hva du sa. Så er det sånn... Ja, men det var ikke noe diss. Nei, men likevel, det er ikke bra nok, sant? Hvis du skal tjene penger, det er ikke bra nok. Blir du lei deg? Nei, ikke det helt tatt. For det er sannheten. Jeg er ikke lei meg i det helt tatt. Jeg lover. Er du lei deg? Jeg klammer i hendene. Men det som er sannheten, og det er helt sant, og det som er sannheten er at det her prøvde mange av de store norske klubbene på før oss. Det går ikke, sånn som de sjekker med oss. Og så går de til en internasjonal line-up og betaler masse penger til internasjonale spillere. Og så gjør de det bedre, og så lever de med det. Hvorfor er ikke det her sånn der Telenor går og bare sånn, ja, vi har fått det beste gaming-nettet. Så vi har det beste gaming-laget. Og nå har vi samlet alle de beste gamerne i Norge som vinner i verden. Folk vet ikke. Jeg vet fortsatt ikke hvorfor. Det finnes investorer som har som investert stort i norsk e-sport, men det er ingen som... Jeg vet helt ærlig ikke hvorfor. Jeg tror bare at ikke det, liksom, kanskje ikke det rette prosjektet alltid. Vi tror jo kanskje at vi er det rette prosjektet. Og at hvis vi får de pengene, at vi klarer faktisk å samle, hvis du har hatt penger til det, samle den sterkeste femmeren i norsk historie og prøvde å hevde seg i verden,
Vi det har vært sykt, men det er dyrt da. Det er dyrt, så faen. Du må heve prisene på hotellet. Ja, det er det, altså, det blir dyre rom. Men du må jo gå og lage en PowerPoint-presentasjon, sånn som du lærte på barneskolen. Du, believe me, vi har prøvd. Vi har vært, jeg har faen vært i fjeset til investorer med PowerPoint-presentasjoner. Dere har det? Ja. Og så har dere sånn, her har vi den, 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 ja. Men... Vi har vært... Dere skatt, vår katt. Ja, det er sånn. Men ja. Vi har jo en teori om, det er, liksom, det er litt som jeg liker å kalle, jeg vet ikke om det er en ting eller om jeg har stjelt det fra en plass, men jeg liker å kalle det for Magnus Carlsen-effekten, der ingen liker egentlig sjakk, sånn sett. Sant? Før Magnus Carlsen. Alle liker bare å si at de liker sjakk. Nettopp. Men faen, jeg glemmer at jeg gjør da. Det er fordi, da er det sjakk. Det er fordi Magnus Carlsen er norsk, sant? Ja. At norske folk bryr seg om sjakk. Jeg ser på, faen meg på sjakk på YouTube nå, bare fordi at Magnus Carlsen er norsk, så jeg ser på alt Magnus Carlsen gjør. Mm. Det er liksom, det er kun fordi han er norsk, så jeg føler en tilhørighet til Magnus Carlsen. Ja. Men det vi tror er at for at Norge skal liksom bry seg om e-sport, så må du få den samme effekten, bare i e-sport, sant? Du må, sånn som når de som vant Fortnite-VM, Nirox og de, han er norsk, så blir han sånn, åh, Fortnite! Også, ja, Fortnite, crazy! Åh, Fortnite blir enormt! Men så har du CS, som er på en måte en... Ja. Det er det du trenger i CS. Jeg har ikke hørt om... Jeg er kanskje litt utenfor, ja, men jeg har ikke hørt om... Jeg har bare hørt om at noen er jævlig gode. Ja. Men det er ikke... Nei, du trenger ikke vite hvem. Men han er i hvert fall ble superkjent. Han vant jo mange millioner, fordi at han vant VM i Fortnite i en sånn duo. Var det ikke norsk dude som... Altså, Norge vinner VM i alt, det. Jeg vet det. VM i... Eller det er jo ikke VM i golf. Nei, men han vant jo... Så han vant jo PGA-greiene. Golf. Victor Hovland. Fotball. Ja. Tennis. Sant. Fortnite. Ja. Kanskje gjeves av alle. Friidrett. Hvem da? Han, Kasper Warholm, vinner jo alt. Han ja, han har jo vært her. Han har jo sittet i stolen du sitter med. Ja, han er. Ja. Han vinner jo alt. Og han der er Ingebrigtsen. Jakob Ingebrigtsen, han heter. Han slo jo nettopp verdensrekorden i sånn 4000 meter eller noe sånt. Og så har du ski, vinner vi alt. Vi vinner jo alltid alt, utenom i de tingene som betyr noe. Golf betyr noe da. Jeg liker golf. Golf tennis, noe. Tennis er gult. Er det golfbane i Båsen? Nei, det er jo bare fjell. Det er bare fjell. Så, men der, ja, hva er det dere spiller i badestrand da? Det er ikke fotballbane der, eller? Jo, det er jo bare bakkerbane. Jo, vi har fotballbane. Ja, okay. En stor voksenbane, eller en liten hvor du har 11 på hvert lag. Nei, det er voksen. Skikkelig bra. Kreklingen stadion. Det er bra. Da er knøfter 2013, kull jenter 2013. De skal på banen nå. Nei, vi har fotballbane, men vi har ikke golfbane. Nei. Men det som skal skje nå er når Balsen er i utvikling. Vi skal få golfsimulator. Det er fett. Det er jo gira. Det er jævlig fett. Det må du ha i hotellet. Da er det double price. Vi har ikke plass. Det er jo knøtt litt hotell, mann. Men skjer det noe kult i badestrand i tiden fremover? Ja. Fordi jeg er seriøst giret på å dra... Ja, vi skal ha event. Vi har et event nå i helga. Vi har mange event i vinter. I helgen? Ja. Det er sånn last call, og vi skal stenge hotellet, så det er liksom sånn her... Invitere til en sånn avslutningsfest før hotellsesongen avslutter. Men så skal vi åpne hotell i visse helger i vinter, der vi på en måte har... Om det er konserter eller... Men si fra i vinter da, om det skjer noe kult, fordi da er faen min gira på å komme. Ja. Jeg har sett nok av badestrand på YouTube gjennom skjermen. Ja. For det blir såg da. Ja, og gjennom energien din. Og vi kan jo finne på noe i balsen også, hvis du ikke har lyst, sant? Det er jo det, vi kan jo gjøre noe gøy også. Du kan få lov til å reise på ferie også, du trenger ikke jobbe alltid. Men det går jo an å finne på ting også, sant? Ja, ja. Det som er gøy med det, det er det som er gøy med å ha det hotellet. Det er jo derfor vi kjøpte det, fordi vi vil jo bare... Bruke den klossen til at folk kan bruke det også. For jeg føler hotellbransjen er litt av de kulere bransjene du kan drive i. Synes du det? Ja, fordi at da har du, altså hotell, det handler om å reise, turisme, kose seg. Og så ja. Føler jeg når du driver hotell, så får du også en del tilganger bak kulissene. som ikke vi vet om. Nei, jeg vet ikke hva det er, men jeg føler det samme er når du driver festival da. Nå var jeg var på Palmesus i sommer. Vi var sånn dippen bak dippen, og med de syke, bam, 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 bam. Og så var jeg sånn, åja. Og så var vi til og med, og så var vi var på alle dipper, som fantes, det var 13-20 bånd etter alt, oppover her. Det var så mye bånd at du ikke aner, og så plutselig fikk vi et sted, hvor det bare var nesten nakne damer langs bordene som sto og serverte hvert bord. Ja. Da ble du kastet ut. Og da er jeg sånn, åja. Hvis ikke vi kommer hit, hvem er det som sitter her da? Det er gutta krutt.
ja. Som styrer ja, men det, festivalen. Og sånn følger dere Badestranda. Dere har et eller annet hemmelig rom med noe... Nei, vet du hva, det... Altså, da har du kommet så djupt i det. Altså, sånn, jeg tror på at sånne ting skjer, og jeg har sett ganske mange fucka ting jeg gjør, men... I Balsam, hvis noe sånt hadde skjedd, det hadde liksom vært sånn... Noen ja, bak den døra der så står det en traktorlespe. Ja, det står en fyr og står, det er en som kjører i fylla og en som drikker øl på kjøkkenet mens barnet er åpen, liksom. Det er ikke noe vært. Liksom, fett bransje, bror! Ja. Ja, men ok, jeg skjønner. Det er liksom det, og så er det mange fordi at jeg driver med rapmusikk, så er det jævlig mange som tror at jeg, liksom, at jeg er sånn mega-narkis. Og tror at... Fordi at rapmusikk er jo... Er jo linket med rusmisbruk. Sær? Ja, altså sånn, alle rappere dør jo av overdose og faens oldemor, liksom. Og gunshots. Ja, sånn. Så det var ett år jeg kom hjem til Balsam sånn, under jula, da, når jeg bodde i Bergen. Da var jo jeg... Da gikk det drygt om at jeg solgte weed. Altså sånn at jeg var drug dealer. Ja, men sånn. Altså, du men altså, selger vel weed? Ja, nei, ikke faen. Jeg har ikke solgt en gram. Selger du ikke weed? Nei, jeg har faen meg så vidt røyket weed gjennom mitt liv. Altså, jeg røykte litt weed når jeg var yngre, og så begynte jeg å få panikkangst når jeg røykte weed, og så gjorde jeg det aldri igjen. Har du røyket weed? Nei. Har du vel? Nei. Har ikke du det? Nei, jeg har bare kjøpt. Nei, jeg har ikke det. Jeg har bare solgt. Nei, jeg er ikke så god på rappet at jeg begynte å selge. Nei, men sant, så det var sånn. Men så, fordi at, for så bare sånn, så baller det bare på seg. Det her er jo det kjente bygda dyret. Har du det der du er fra? Bygda dyret? De som står på rykehjørne? Nei, altså, ja, altså, ting. Hvis noe skjer der dagen før, så vet noen der det dagen etterpå, men det har eskalert tusen ganger. Det er de der ti hønsa på til sengs. Ja, sant? Ti hønner på fjerne, nei. En kråke på taket blir det ti høns til sengs? Ja. Nei, hvordan er det? Ja, det er en eller annen sånn... En fjær blir til ti høns, ja. Ja, jeg vet ikke... En eller annen Roald Dahl-bok er misforstått, eller noe? Jeg skjønner ikke. Men der, og, sant? Jeg har vært drug dealer. Og jeg har nå hørt det ene og det andre om at jeg, faen meg, jeg tar kokain. Hvor mye tjente du på å deale? Nei, det var faen lite, altså. Jeg tjente ingenting. Ingenting. Men det er det. Sånn, bare sånn. Da fikk vi klippet vårt! Noter timestamp. Ja. Men altså sånn. Bare, når jeg er i Balsam nå, så er det sånn her, hvis folk, vi er på fylla og sånt, og så er det sånn her, er folk sånn, Øy, faen, jævla narkis, er det sånn? Folk tror bare fordi at... Det er irr. Ja, det er så jævla trøys, for det er ikke sant. Sånn. Det er sånn, hadde det vært sant, så hadde jeg sagt det. Jeg har vært ærlig om alt, sant? Det er så jævlig irriterende. Hadde jeg drevet med drugs, så hadde jeg faen meg sagt det. Det er så irriterende. Jeg la ut en video hvor jeg skulle prøve å plukke opp bankkortet. Det er veldig nylig. Jeg skulle legge bankkortet mitt på gulvet og prøve å plukke det opp med nærmene mine. Ja. Og så kommenterer folk sånn her, fy faen, bankkortet har vi slitt etter kokainbruk, eller? Ja. Sant? Så jævlig teit. Ja, ja. Så jævlig unødvendig, og så jævlig bare sånn... Det er irriterende. Det er jævlig irriterende å ha på seg, for det er sånn her... Greit nok, du kan tro hva du vil, men det er bare sånn her... Å gå rundt og si det og sånt, og bare sånn... Mora mi hører faen meg rykte om meg, liksom. Ja. Sånn, som er sånn her... Det her er bare jævlig irriterende. Og bare, det er bare sånn... For jeg kan jo selvfølgelig sitte og si sånn her... Nei, det er ikke sant. Men folk gjør faktisk sånn, ja, selvfølgelig sier du at det ikke er sant. Men de der jævla fjerne blir til høst. Jeg sitter og tror at jeg sitter sånn heim og game og bare sånn, fuck yeah, liksom. Nå vinner vi her, altså. Åh, jeg lukter på topp. Come on, boys! Åh, blir vi topp 87 i Europa i kveld, eller? Topp 87! Men altså sånn, og jeg husker en gang, det var liksom, det er liksom litt trist historie, men litt sånn, litt... Bare en helt jævlig frustrerende historie, egentlig. Når jeg var yngre, jeg var sånn akkurat blitt litt kjent. Og så skal jeg på konsert med Kvelertak, faktisk, i Sogndal. De er syke. Ja, med noen kompiser. Og jeg var liksom litt sliten den dagen, så jeg var sånn her, jeg hadde egentlig ikke lyst, men så ble jeg med, for det var kompisene, sant? Så reiser jeg dit, drikker så jævlig masse sprit. Og jeg bare sånn, drikker jævlig masse sprit. Men det som skjer før vi drikker, er at jeg kommer på butikken her, og jeg, med kompisene mine, er jævlig sånn tullet og sånn. Teddy blir alltid jævlig flau når han er med meg, når jeg er i det humøret, at jeg driver å skrike og tulle og kødde. Ja. Og det var da jeg slettet jordel. For faen, det her er jo en perfekt sirkel. Ja. Men det som skjer er at, ok, jeg er på butikken,
er ikke full, jeg har ikke drukket en øl, og bare liksom er gal, og så drikker jeg meg full, og så dagen etterpå så er jeg faktisk full, inne på Narve, sånn å kjøpe meg en burger, og bare sånn er helt jævlig idiot. Og skriker på en fyr, en jævlig morsom video fra den dagen, og jeg skriker så faen på en fyr, og han blir sånn, er det noe som feiler deg, eller? Hvertfall. Det som skjer er at jeg går på Jodel, eller jeg er ikke på Jodel, jeg får et bilde av Jodel, av en kompis, ja. Der det står, Kjartan Lauritsen er dritings på Narves, når klokka er sånn 11 om morgenen, sant? Ja. Og det var jo sant, da var jeg faktisk dritings. Ja. For det var dagen derpå. Men så står det masse sånn her, ja, jeg saug han på Kopen i år, og han var dritingsdog, liksom sånn. Og da blir du irr. Jeg var så sleten. Sånn fra dagen før, jeg var allerede sliten. Drikke jævlig. Så det første gang i mitt liv, så har jeg følt at jeg har nettopp blitt kjent også, sant? For at folk skriver sånn, Kjartan Lauritsen er dritings. Jeg følte liksom jeg hadde null kontroll. Så jeg fikk panikkangst første gang i mitt liv på grunn av Jodel. Nei. Ja. Så derfor, sletter jeg. Aldri, fuck det. Aldri igjen. Hvis du kunne funnet de folka som skrev det. Eller altså, når du... Jeg hadde faktisk dyppet deg i varm voks. Sånn, ja. Sånn stearin. Ja, fordi det holder cirka 80 grader. Ja. Så du blir ikke kokt i trynet. Nei, men du får vondt. Du får jævlig vondt, og så får du kul sånn støt da. Ja, du får kul maske. Sånn du kan henge opp på veggen. Ja. På hotellet. Du har sånn ansiktsavtrykk til folk som har snakket dritt på Jodel. Og så har du Jodelen under. Det var så jævlig frustrerende. Det var da jeg på en måte innså... Fordi at jeg fikk den reaksjonen jeg fikk, og liksom sånn, literally fysisk fikk sånn panikkangst, sant? At det var bare sånn her, jeg har ikke kontroll på denne situasjonen, så hele den tiden etter det handler bare om å liksom sånn, ok, nå har jeg mistet kontroll, og lærer seg å akseptere å miste kontroll, ikke sant? Men det... Det er jævlig irriterende. Folk går bort til mora di og sier, eller faren din, eller familien din, eller uansett, går rundt og sier ting til deg som ikke er sant engang. Ja, det er driter. Det er jo forbannet. Greit, jeg var full på Narvesen, men jeg var faen ikke full på Coop-en dagen. Ja, det var så far off at vi snakker 24 timer. Ja, jeg var full på Narvesen, men jeg var faen ikke full på... Nei, jeg var på Mixen, sorry. Jeg var full på Mixen, men jeg var faen ikke full på Coop-en. Men du vet at det... Meny! Det er faktisk... Vi er litt like når det gjelder Jodel, fordi at mitt første kjendisøyeblikk, det var på Jodel, og det var da Jodel var helt nytt. Ja. Fordi jeg jobbet i forsvaret, og Jodel kom mens jeg jobbet i forsvaret i sånn 2014. Nei, 2016. Ja. 2015-2016. Og da var jeg var så chill da, med de vernepliktene. Jeg var jo sergeant. Ja. Var du? Ja, ja. Hei, kunne du liksom piske litt rundt på folk og sånn? Ja, det gjorde du jo ikke det. Jeg var jo grei. Jeg kunne gjøre det hvis du ville. Jeg kunne gjøre det. Det var sjelden jeg gjorde det da. Men det er derfor de kødde litt med meg. Jeg var sånn Lord Clandis, kallte det. Og jeg så Lord Clandis var inspiserende befal i kantina i kveld. Det var sånn... Lord Clandis? Sånn. Hvorfor Lord er det liksom bare... Den første gangen jeg hørte... Nei, det var mine verneplikter som begynte å kødde med det. For jeg sa bare, behandle meg bare som en lord. Ja, okay. Eller et eller annet sånt. Jeg husker ikke helt hva det var. Men jeg var litt sånn kul da. Jeg var jo bare ett år eldre enn de som var verneplikter. Liksom. Men hvorfor fikk du bli så kjent? Liksom, jeg gikk på faskolen, og så... De ville ha meg inn i forsvaret, jeg ville ikke i forsvaret. Så ville de ha meg, og jeg bare... Faen. Da går jeg all in, da går jeg på befaskolen. Var du bøsen liksom, eller hva for du var så... Bro, vet du hva jeg benker, eller? Er du bøsen? Vi må gå med... Ja, men det er bra. Vi kan runde av, vi pleier å... Jeg har faen såpass. Å, såpass, ja. Bestiller du taxi, da? Faen, du er jo litt bøsen. Du er jo faen med bøsen, du. Skjer det? Var det noe action over her, eller? Ja. Ja, men du... Var det noe action over der, eller? Kanskje? Ok, så du er faktisk bøsen. Var du bøsen på den tiden, da? Ja, ikke like. Kom an, da. Hva... Spilte du fotball? Trente du vel? Jeg var så dårlig i fotball at jeg var alltid siste valg. Det der... Og siden har jeg stemt rødt. Jeg har det, ja. Og siste valg... Nei, jeg... Jeg følte bare som en taper siden. Jeg var dårlig i fotball, så siden har jeg stemt rødt. Nei, men faen. Men altså... Når jeg var på førstegangs... Hva heter det? Sesjon. Så da var jeg faktisk ganske veltrent og spilte fotball. Og da fikk jeg kjeft av han
jeg vet ikke om det er befal eller hva det heter, han fyren som sitter sånn der. Trener heter det på fotball. Nei, i militæret, når jeg var på sesjon. Så var det sånn der, for jeg gjorde det bra på liksom legetesten og fysiske testene og sånt. Og så sa jeg sånn, spør jeg sånn, vil du i militæret? Og så sa jeg nei. Og så sa han, hvorfor? Og så begynte han liksom å kjefte på meg da, for han ville at jeg skulle være med. Ja, men, så, hva heter han, Kisen? Det er sånn, han, major, er det major? Sesjonsbefal, ja. Eller offisert. Og han var så sur på meg for at jeg ikke ville da. Men sånn er det når du er fra små steder, akkurat som jeg er. Fordi når du er fra Oslo så opplever du aldri det. Men når du er fra små steder så er det sånn på grunn av heimevernet, så vil de ha deg i forsvaret. Ja. Da er verneplikten kommer. For det, han, jeg kom liksom unna da, og det var jo faktisk en reell ting da. Men det var sånn der, en sånn utrolig merkelig refleks i kroppen. Ja. Som gjorde at jeg ikke kom inn i militæret der. Men, hvis jeg kvepper, hvis jeg vet den kveppingen, hvis du, noen skyter en fotball, og den plutselig skjer mot fjeset ditt, ja. Så gjør du sånn, ja. Fort, sant? Kveppe. Med hodet ditt. Ja, skvetter. Skvetter, ja. Ja. Jeg skvetter. Ja. Hvis du skvetter, så snur du hodet ditt fort. Så knekker det inn i halsen min, og det treffer et eller annet, så jeg besvimer. Det er ikke kødding. Nei. Jeg fikk ikke lov inn i militæret på grunn av det. Det er sånn, high five, da ble det Kjartan Leirisen i stedet for Per Auke. Sersjant Kvikne. Major Kvikne. Hvor mye har du på bankkonto? Brukskonto? Ja. Nå tror jeg har sånn 80 000 for at jeg skal se det. Ja. Er det et clickbait-spørsmål? Mens du søker opp hvor mye penger du har på konto. Her. Så kan du jo... Åja, skal vi se. Det er på brukskontoen. 84.326,71 kroner. Det er ikke greit å ha, da. Jeg trenger kanskje ikke vise det. Men det er bra penger. Ja, det er jo greit å bare ha. Det er mer enn meg. Jeg har en regning til Ride Technology. På 45 kroner som jeg ikke får betalt. For jeg har ikke nok penger på konto, og jeg får ikke brukt månedskortet mitt, tydeligvis, da, på Ride. Jeg får ikke kjørt elsparkesykkel før jeg betaler den regningen. Men hvorfor får du betalt regningen? Jeg har lønning i morgen, da. Og jeg lever sånn til last minute. Ja, du, går, du kan kjøpe sånne flasker som det her. Ja. Kan jeg få lov å spørre hvor mye denne flasken koster? 13, så det er ganske billig. 13 000. Så det er 12 liter, så det er jo litt over 1000 kroner per liter. Og da begynner det å være ganske lukrativ. Det er jo god champagne da, eller? Det er god champagne, ja. Men vi har jo oppbevart sånne griser. Ja. Ja. Så den er sikkert helt jævlig når de ikke skal drikke den. Ja, det tror jeg. Ja. Men det handler jo bare om å poppe den. Når de ikke har fått 20 millioner i... Hva var det? Når du popper en 12 liter champagne, så har du jo 300 drinker stående på bordet samtidig. Ja. Og da er det liksom... Hva skal du med champagne? Den er bare for å poppe. Altså, jeg hater champagne, jeg. Sur oppstøtt på flaske. Det er ikke noe digg. Nei, det er ikke noe digg. Hvor lang er pikken din? Jeg sier alltid at han er en norsk gjennomsnittlig... Nei, en gjennomsnittlig norsk arbeidspenis, sier jeg alltid. Men en arbeidspikk, det er en god gammeldags arbeidspikk. Det er sånn håndverker. Du har sånn kjøttkøller, sånn svær, sånn chorizo. Jeg føler det er veldig få som innrømmer, det er en shower. Ja. Not a grower. Ja, det er en shower, ja. Det er en kjøttpikk. Det er en kjøttpikk. Ja, er taxien her? Ja, taxien her. Ok, tusen takk, Kjartan Lauritzen. Per Auke, det var jævlig glad deg. Du avslørte aldri hvor stor han var. Vi må avslutte med det. Er det min kjøtt? Er... chorizo? iPhone 14 Pro Max pluss 2. Takk for det. Veldig hyggelig å få være her. Ja, veldig hyggelig. Veldig gøy. Veldig gøy. Det var veldig bra, folk. Ja, det var veldig bra. Det var jo gøy.